Cristopo Golba, Cristopo Golba, Cristopo Golba, Cristopo Golba, Cristopo Golba. Da klokken slått 18.00, og du hører på gutta på golvet her på Radio Puddefjord. Hei! Hei! På frekvens. Kling, kling! Kling, kling, ja. 96,4, 106,1 eller 108,7. Eller kanskje du også hører på oss på over studentradioen I Bergens nettsider, som også mulig. Der streamer du faktisk sendene live. Studentradioen I Bergen.no. Yeah. Yes. Mitt navn Trond Vatnet Tveiten. Her Anders Skoglund. Dette Aksel Fjeld. Og ansvarlig redaktør Magnus E. Johannesen. Vel, jeg tenker jeg skal bare slå Vi begynner ganske kjapt Med en litt trist melding To personer har forsvunnet siden sist Ja Ikke blant oss, men skuespiller Trond Brenne Hei ja, ja. Mange år helt på Nasjonalteatret Barneteve Barneteve ja, ja. Gud vet, oldemor, hva han ikke har gjort for noen barnebøker ja. Ja. Stor del av oppveksten Ja Så en liten skål til Trond Brenne Skål til Trond Brenne Hvil I fred. Mm. Hvil I fred. En annen som har gått bort, det jo egentlig ekstremt trist, for meg som litt eldre, Eivind Røllus. Ja. Ja da. Andre... Gitarristen I... I The Monroes. Oh, yes. Oh. Ja. Nei. Ja, det... Man kan le av de klisjéfylte 80-tallshitsene deres, men det, på sin høyde så var de største popheltene Norge hadde. Ja. På høy kvalitet I det de gjorde Innenfor det segmentet Sunday People, Cherry O Tidlig på 80-tallet før AHA Så hadde de scenen for seg selv der De var jo de første som ble kåret til årets spillemenn Jeg tror det var I 1983 Det stemmer Såpass ja. Ok Sunday People jo fra 1983 da. Og begge to fortsatte jo bransjen I mange år Og ja. Løllus skrev jo Og var med og var fødselhjelp for mange andre artister I ettertid Han var vel sånn... Han signerte faktisk bjelleklangen sin tid. Ja, han var vel sånn... Han tok en sjanse på å faktisk signere en a cappella-gruppe, og det ganske spesielt. Det sant. Han var stor suksess på nyttallet. Trist. Trist, veldig trist. Det, jeg synes faktisk vi skal æren faktisk med en av dem. Han har altså gitt oss slager som gummihatt I tillegg, altså. Han har faktisk gitt oss skit. Altså, indirekt. Takk for det hatt, så jo faktisk gummihatt blitt en hit. Ja, du kan nesten si det sånn. Ja. Da må vi virkelig... Han har samarbeidet også med Kristian Strand fra A1. Wow. Ja, nei, han har han ikke gjort liksom det Jeg ikke stor fan av A1 Men du kan ikke ha noe å være litt innfølgelig Nei, men de skal jo tjene penger Og disse her For A1, Christian Ingebrigtsen Yes Ingebrigtsen, ja. Ja, stemmer Ja, samme det de ganske like ja. Uansett, vi vil spille den låten her Når Monroes Cheerio Cheerio Du hører på Radio Puddefjord Konsjonær Radio Internasjonal Ansvarlig redaktør Magnus E. Johannesen Vi har kanskje kommet med litt kritikk av Hordalands representant Jette Kristiansen her før, tidligere på rammer. Ja. Men jeg synes hun skal også få skryt når det skryt pris, og ja. Hun en av da fire avdelerepresentanter som nå vil innføre republikk. Yes, det var. Og hun sier veldig godt at vi må tørre å diskutere prinsippet her. Mm. Og selvfølgelig Kolberg kommer jo til at, ja, vent, kongen har jo like stor oppslutning nå som 1905 og bla bla. Ja. Men det bra at Jette Kristiansen leder han en ung generasjon med arbeiderpartipolitikere nå, som faktisk tør å ta prinsippdebatten om monarkiet. Og hvorfor kan vi ikke diskutere prinsippet uten å diskutere hvorvidt Harald en fin fyr eller ikke? Ja, nei, jeg helt enig. Og det jo alltid det der med at, ja, men kongefamilien, de så greie og snille og fine og sånn, så det ikke noe poeng å ha debatten, det det da? Men altså, jeg helt enig, dette en ganske, etter min mening, kontroversiell side av demokrati I Norge, altså at de har valgt å beholde kongehuset, selv om de ikke har noe makt. Og det gjelder alle partiene vi har sett. Ja, ja, selvfølgelig. Helt enig I det, men jeg har overhørt en debatt på radioen dag mellom Kristensen og Per-Olof Lundteigen. Yeah. Og det finnes jo ikke noe mer kulturkonservativt enn Per-Olof Lundteigen nå, når det gjelder å holde ting sånn som det alltid har vært. Han får alltid se som liberalister, egentlig. Ja, og han var jo bare sånn, ja, men det fungerer, og de så snille og grei. Men altså, hvis det eneste argumentet disse monarkistene har, at de snille og grei, så det ganske dårlig stilt, altså. Ja, for det sånn skremmelig at, hva tror de vil skje for? Nå tror man at det blir en sånn fransk revolusjon, der vi kappet huet på kongen, det jo nesten. Ja, men det virker jo nesten frykt I debatten, egentlig, her. Ja. Og det har vært en debatt om hvorvidt man liker Harald, ikke? Jeg liker Harald, da. Ja, jeg kjemper, han har representert Norge ganske fint. Jeg synes Håkon Magnus en
väldigt dyktig, smart, intelligent typ. Jag kan utan tvivel stämt på, man har varit en kämperepresentant för landet, men ja. Det är ju där debatten bör gå och det är det, det som är problemet. Monarkisterna tör ju faktiskt ta en principiell debatt. Alltså jag har ofta kallat mig royalist själv. Jag syns ju att kungahuset jag känner mig igen i det argumentet om att kungahuset utfyller den representationsrollen väldigt gott. Men samtidigt så är det ju syns jag absolut det är ett, alltså man kan ju ta den debatten syns jag och snacka lite om principer. Jag syns jag ser för mig att hvis vi kunde fått ett åremål som konge liksom sånt. På 10 år ja. Atlanta och sånt. Ett folkvalt kongedöme. Ja. Det hade ju varit egentligen ganska intressant. Alltså rätt rätt slant en president så heter kongen tillfälligt på. Ja. Det är omtrent det blir. Ja. Det hade blivit en ny definition av kongebegreppet egentligen. Samtidigt så är det så rätt ritualen så sitter ganska djupt i folkkällan vill jag påstå sant. Alltså, och, ja. Så vi har ju fått ett förhåll till det vart så det är lite svårt att omvälta det med en gång men jag syns det är en debatt som man gott kan ta. Ja, för det handlar inte om att vara emot kongehuset, det handlar bara om som du säger att vara törr och ta debatten. Och jag oavsett så vill jag säga att det är ganska kontroversiellt i 2013 att någon föddes in i positioner. Ja. Så jag heller inte har någonting emot. Jag syns det är flotta folk och de gör kämpejobb och de har varit viktiga för landet i många kritiska situationer. Men det är att folk föddes till en position i ett modern demokrati, ja, det skurrar hos mig alltså. Det är problematiskt. Ja, det skulle som mig också och därför vill jag se den här låten här borta som jag borde spelas nämligen Sex Pistols med God Save the Queen. Hej. Du hör på Radio Pødefjord, konsernär Radio International, ansvarig redaktör är Magnus E. Johannesson. Nu har vi varit inom här. Nu ska vi ändå gå ända till temat nämligen legevetenskap. Oho. Og professor Christian Gunnarsson skriver dette her på NRK en kronikk. Vi vil ha pedagogikk, klimatiltak, likestilling og at det meste skal være forskningsbasert. Hvorfor er dette unntaket for alternativ? Hvorfor dette unntaket for alternativ medisin? Ja, hvorfor det egentlig? Nei, altså er det, ja. Grunnen til han skrev, det han aktuell med boken Snåsa-koden, alle kjenner til Snåsa-mannen, som som ble kjent for å være en guru og kunne kurere det ene og det andre. Ja. Snåsa-karl, ja. Noen kritiske spørsmål egentlig her. Nå har jo ikke Snåsa-mannen tatt betalt for sine tjenester. Nei. Men han jo faktisk mer så åpne for en type industri som basert på bullshit, på grunn av healing. Det vet ikke vi då. Det är vanskeligt att säga. Ja, alltså se på bilden eller chef. Det är inte forskningsbaserat att nej, nej det är något. Du men du legitimerar ju faktiskt det alternativ mässan och väldigt många predikerar nämligen att man någon människor har magiska evner och är framsynt och kan titta in i glaskulor och allt möjligt. Ja. Nej, alltså jag ja, jo, jag är enig med dig. Alltså jag är inte enig med dig, men alltså jag ser perspektivet. Men samtidigt alltså jag har varit inne på en alternativ massen i Greg Hall och sånt, så är det ju gud hjälpe så mycket rart ser där för all del alltså, det är verkligen. Men lite av poängen med alternativ medicin är ju att det är alternativt. Och att det är skillnad för skolmedicin, inte nödvändigtvis ska kunna bevisa ting genom forskning och det ska inte nödvändigtvis kunna förklaras, ikke sant? Snåsamannen, grejen hans är väl egentligen bara att han har varma händer, ja. Han lägger sina händer och så kan de hila folk då. Ja, det är nog energi där visst nog. Ja, det är energi där. Så jag tror inte nödvändigtvis på alternativ medicin, men poängen är ju att det kan inte förklaras. Men problemet är bara att någon människor i desperation faktiskt brukar flera tusentals kronor på det här. Och många av de som hittar den faktiskt grigga på alla optimisterna här. De har nästan mer betalt än en legitime. Och de kan köra de 3-4 varianter nu i nästan i timmen. Jag syns att det är spekulativt, väldigt spekulativt. Hva da hvis en person betaler dyre damer for å få medisiner som visst nok skal være legene som vi blir fortalt av en verdensomfattende industri som tjener fett på det, altså legemiddelindustrien. Altså det er mye bullshit og i begge arenaer, synes jeg. Jeg vil si det er mer bullshit i legemedisin, man skal stille kritiske spørsmål, men jeg vil faktisk si at man kan faktisk bevise at en rekke medisiner fungerer. Man kan ikke faktisk bevise at faktisk en person har magiske evner.
Jeg synes man skal spille veldig kritiske spørsmål. Det helt enig i. For det mye, den den største utsugerindustrien i verden. Så snart kommer til å gjøre alle om til narkoman og pillavhengig hele gjengen. For hver minste lille ting som finnes. Det skal man stille kjempekritisk til. Man må, men man må kunne også stille enormt kritisk. Men ingen stiller kritiske spørsmål til alternativ medisinen. Som, og sånn som mann, synes jeg det veldig uheldig. Og jeg synes at norsk presse ikke gjør sin jobb. Nå det jo strengt at oppe i det offentlige ordskiftet fra tid til annen, og ikke sånn grusent ofte, men når han har skrevet boken, eller vært litt sånn her, eller litt der, sånn, så kommer det gjerne, det er en viss diskusjon om det. Jeg kan godt stemme enig til at det kanskje ikke er nok, men altså, det har aldri vært gått helt stille i døren. Jeg husker jo Bjørn Tore Hansen fikk jo en helvete storm i trynet når han avslørte at han hadde ringt Snåsakallen for at han sønnen hans på 3 måneder hadde hatt kolikk i månedsvis eller noe. Så ringte han til Snåsamannen, og så gikk det 5 minutter, og så ble jo guttungen frisk, visst nok. Og dette var jo, det ble jo et ramaskrik av en annen verden, og det var jo i redaksjon 21 og hva det heter, sant? Og jeg husker, altså det var jo, man ser jo på det som problematisk. Ja. Det inntrykket jeg har av det offentlige ordskiftet, på en måte. Ja. Men det kan ha vært helt tilfeldig, sant? Det vet ikke vi, at denne gutten ble frisk igjen og sånt. Det vet ingen. Men altså, tar de betalt fra desperat syke mennesker, så er det helt forkastelig, selvfølgelig. Folk som skal dø, de er desperate, familien er desperate, de gjør hva som helst. Ja. Det er jo selvfølgelig forkastelig. Men apropos legeindustrien, jeg hørte om stund siden for en om bestemoren til en jeg kjenner som hadde vært på avlastning på sykeheimen. Etter avlastningen så måtte hun på avrusing. Hun hadde fått så mye piller i seg, hun måtte avruses etterpå. Så det er kanskje der noen trenger noen varme hender i stedet for medikamenter, for å si det sånn da. Så jeg vil jo egentlig si at kanskje den legemiddelindustrien er en hakke mer kynisk igjen da. Man kunne jo ønsket seg en sånn slags sammenspelting. Ja. Alternativ, ja. Vel, for meg finnes det bare medisin som funker og medisin som ikke funker. Vi er tilbake mer etter den her. Du hører på Radio Pødefjord. Konsjonær Radio Internasjonal. Ansvarlig redaktør er Magnus E. Johannesen. Jeg glemte jo faktisk å presentere denne låten her. Det var Motley Crue med Dr. Feelgood. Skikkelig Dr. Feelgood. Nå skal vi få dere til Feelgood. Det er i hvert fall en form for alternativ medisin jeg virkelig liker, nemlig Motley Crue. Ja, det er faen meg Gavonsmanns rock, sier noen, men jeg faen. Det er nydelig egentlig. Gamle rockere som fortsatt kan kose seg med, kan headbange og fortsatt få unge groupies. Ikke helt sånn i politikken, har jeg følt nå. Det er imponerende. Der går det jo kun nedover. Det er imponerende at du fortsatt holder på. Spesielt laget resten er jo syke hundre. Vi har jo sett mennesker som egentlig har gått til grønne på langt mindre dopen i folk av det, men ja, de har egentlig nesten vært død hele gjengen, men de lever fremdeles. Det er fantastisk. Vel, over fra noe hyggelig til noe, fra det ene til det andre. Fra det ene til det andre, eller virkelig også fra noe gøy til noe litt mer tragisk. Ulf Leistein, representant for Fremskrittspartiet, har for noen uker siden gått litt amok. Ja, igjen. Han føler seg selvfølgelig misforstått da. Ja, selvfølgelig. Fordi han har, det kom en debatt om afrikanere og lignende på hans Facebook-side. Ja, somalier, var ikke det det snakket om? Somalier, det var snakket om. Ja, akkurat. Men hva var det med de? Jo, da kommer selvfølgelig, når en FRP-representant kommer med sånn innlegg, så vil selvfølgelig veldig mange komme ulike typer meldinger, sånn hatmeldinger, at sende hjem og og så liker han de meldingene. Ja, liker de. Ja. Spør meg, trykker du på likes på en kommentar, så er det selvfølgelig for at du liker kommentaren, eller det er litt enig, og du føler at personen hadde et poeng. Ja. Nei, ikke Ulf Leirstein. Han gjorde det for at han skulle vise at han har sett meldingen. Sånn, det var kvitterer. Han bekrefter og kvitterer ut at han er Jeg har faktisk registrert ditt hat mot somalier. Ditt negerhat har tiljubles. Jeg mener ikke, selvfølgelig. Du er ikke tulling, men ja. Er det sånn da, altså? Han blir feilsitert på Facebook når han trykker like, selvfølgelig. Han er misbruk av media. Hvordan kan du feilsitere at du betyr like? Det er enten like eller ikke like. Det er face rape. Det er like, men det er ikke sånn like som du tror.
Ja, men vet, det alltså FAP, de har en sån face rape troll så går runt och skriver ting. Att när det efter Grand Prix så skriver de att vi har öppna asylmottak eller ja, det var faktiskt rätt. Nej, det var fan det var där. Det har du faktiskt rätt i. Det var faktiskt det har du faktiskt rätt i. Men du röker fort ut då. FAP så det blir den här. Ja. Men de har typ en sån face rape troll så går runt och köddar med Facebook konton i hela förbannat. Ja, vad ska det där? Det är alltid missförstått. Ja. Jag kan huska att det har alltid varit missförstått vänskapspartiet. Det är aldrig. Ja. Ett parti som snackar så klara bokstäver. Ja. Blir alltid missförstått. Ja. Ja. Vi menar inte jag åt det där. Ja. Alla ser det så träge nötten att de inte skönar hur starkt ett socialt medium faktiskt är att folk faktiskt får med sig det de skriver och gör där inne. Det kan ju vara. Men alltså anten det är asylsökare på pub eller det är negre så snur de i dörren och slänger drit på Facebook och en med det andra. Ja, är helt. Ja, där och och det är alltså vi är inte missförstått. Det är ingen människa som är mer missförstått. Ja, men du måste sluta att missförstå det. Jag syns ju väldigt slemme mot dig. Ja, helt enkelt. Nej, jag tror nog många av de där de får låta komma vart ens debattprogram som finns på fjärrsyn så är det ju självklart. Det blir censurerat. Ingen möjlighet att förklara vad det egentligen är. Ja, sant. Nej, alltså det där är sån hycklare. Det där han egentligen vill skriva alla på det och bli inviterat backstage med Turbo Neger och möta på en välutstyrt neger alltså insmörd i vaselin. det alltså de fetischen är för neger. Det är ett land där alltså. Det är ett ömt punkt. Ja. Tror jag. Lite freudianska. Ja, det är ett land sånt. Det är ett land sånt. De syns det är så tilltrekkende att de gör det förbannat rätt slett. Det är liksom människor som egentligen inte får sex snackar extremt mycket om sex istället. Är det inte sant? Är det kanske någon där Peters? Alltså första parti i Norge så hade sex i partiprogrammet sitt. Det var KrF. Ja. Sant? Det man inte får, det savnar man. Ja. Sant? Och det jag tror det är något här alltså. Siv Jensen slänger drit om Jens Stoltenberg hela tiden. Är det Peters här tror du? Ja, jag tror det är det. Alltså. En eller annan dröm, ett eller annat hemligt magasin. Hon drömmer om att en vacker dag så står han klar på kontoren och så. Siv Jensen har också inrömt att du läser 50 Shades of Grey som är en gång. Åh, det är husmorporno. Ja, det är inte bara husmorporno, det är både lack och lär och fisting där. Så du måste vara ganska kinky då med Siv Jensen. Det tror jag också. Alltså. Naturligaste ting i världen, tror jag. Det är det alltså. Ja, det är det. Jag tror knutnäven min brukar det helt andra ting än så. Lite sånt så de gör. Alltså handlar kan brukas till mycket rart känner du eller? Ja, det är sånt som bilmekanikern Karl Rolf så har slängt drit om homofiler hela livet så plötsligt blir han samma med Svein, sånt. Ja. Så det är sån ting man hatar med sig själv så man inte vill indrömma att man inte likar. Ja. Mm. Jag tror den låten har vi fallit smak tillbaka efter den. Du hör på Radio Pødefjord, konsjonær Radio Internasjonal, ansvarlig redaktør Magnus E. Johannesen. Skjenkepolitikk kommer til å stå på dagsorden. Vi skal komme til å få mer skjenking litt senere, men ja. Det er en sak jeg har lyst til å ta opp her, det har blitt skrevet om i lokalavisen her, og det er at angående kontroll av skjenkebransjen, og det synes jeg at barnehager blir kontrollert hvert fjerde år, mens nattklubber blir kontrollert hver 14. dag. Ja. Og det liksom litt om omfang av kontroll her. Her har vi personer som går og følger etter personer, som har tid på stedene, til og med på gaten, skriver alt det de snakker om og lignende hans. Ja. Ja, jeg vil ha streng skjenkekontroll. Ikke det overkant av hysteri? Jo, det er det. Det er virkelig overkant. Og det er liksom, det er litt langt, altså følge etter folk på dass og sånne ting. Hva i helvete det for noe? Det er jo å trekke det etter, da er det gått litt over streken altså. Det... Jeg ville blitt veldig småparanoid hvis folk tror på fullt dette meg på et utsted med en blokk og sånt og skrev. Ja. Skal de avkreve urinprøver også, kanskje? Kanskje det. Altså hvis ikke, ja. Nei, det er jo litt surrealistisk å lese om alle disse metodene de bruker da. Ja. Jeg er jo strengt tatt faen i hva de finner på, men jeg synes ikke veldig var litt rart. Ja. Nei, men det må jo være gøy å være som skjenkekontrollør egentlig. Tenk alle de spennende mennesker du møter. Men du følger etter dem på dass og... Men jeg bare sier, man kontrollerer utsteder hele tiden. Man kontrollerer barnehager nesten overhovedet ikke. Nesten hvert fjerde år. Ja, bør merkelig ikke det stedet du oppvarer barna dine nesten hver eneste dag kontrolleres langt oftere i tillegg. Ja, altså, om det langt strengere kontroll, den som får lov til å jobbe der, hva slags type... Jeg ville jo sagt at det måtte være minst like viktig. Ja. Ok, kanskje ikke hver 14. dag, men kanskje relativt oftere hvert fjerde år. Altså, så lenge ikke det blir en ny sånn papirmølle, der kontrollet, de må fylle ut et skjema. Det er jo...
det är ju lätt för att dessa kontroller blir något jävla papermöller så att vi ska så så är det verkligen nödvändigt att öka kontrollen i barnhagen för att vi finner relativt lite graverande förhåll i barnhagen med bekänt alltså man stannar på uteställare där folk alltså där folk dricker självklart och blir att det vart utagerande utan stånd till att uppföra sig som alla att kunna ta vara på sig själv sant? Ja. Det jag vill nog säga att det är lite mer att det är lite mer en större risiko. Ja, ja. Men alltså jag nu dricker ju inte personalet i barnhagen. Hoppas inte ungarna heller, men alltså en sån lösning för mer kontroll är kanske att ha skänking i barnhagen. Så kommer det går det. Så kommer ja, visst då, visst är för att det kontroll var 14 idag så har vi öppnat Atlanta. Alltså det är ju skänking på personalrummet då. Följer att ungarna på do. Ja, det. Sant. Luktar du urin? Nej, luktar du alkohol av urin så är det lite oroväckande. Pust på mig, tror du har tagit en gin and tonic för mycket, Tobias. Det är kanske kroppsvisitering. Väldigt seriös. Jag försöker av och till. Ja. Burde kanske ha kontroll med en som får lov till att jobba i branschen av en som får lov i barnhagen, ja. Nej, bägge branscher kanske, men så alltså också ut branschen. Ja, inte minst barnhagen det säger. Ha kontroll med en som får lov till att driva stället. Det är väl kanske det bästa utgångspunktet. Ja, självklart. Det är helt klart. Men men jag syns ju på en måte då att det är så mycket grejer om i avisene om den här skänkekontrollen. Syns det egentligen ett tecken på att skänkekontrollen fungerar då? Ja. Alltså att det blir kontrollerat så mycket att de skänkestäderna blir förbannade. Det är ju då är det faktiskt allt som funkar. Ja, jag syns det är fint det. Ja. Det känns ju känna sig för trygg, känns ju känna att jag bara nej, det är inte så. Nej, men du ska känna att att du har lite press på att göra en god jobb. Du ska inte när du går inte och föra paranoid. Nej, inte för fullt. Nej, inte för fullt. Det kan vara lite sunt jag. Jag har upplevt sånt själv så jobb att det kan vara det bara för gränser. Ja. Fel kan ske alltid. Ja, ja, ja. Mennesker och få vara gränser för paranoia. Självklart. Nej, inte sån förföljelse, det är för dumt det. Ja, men då jag syns då passar det bra att spela Dubliner så. Ja. För vi går till nästa tema. Skål. Skål. Hej. Du hör på Radio Pødefjord, konsjonær Radio Internasjonal, ansvarlig redaktør er Magnus E. Johannesen. Det var Dubliners med låta Jar of Porter. Mm-hmm. Og når vi først er inn på alkohol, hva er bedre enn å gå inn på religion? Husk in the yard, ja. Og vi kjenner alle Anita Appleton særlig. Og det hender henne, hans mann, Finn Jale særlig. Hun kjenner hun bedre enn andre. Gjengangere på showet. Ja. Som du sikkert hører nå, så har vi jo godeste... Axel tatt en liten pause. Ja. Men han går tilbake litt senere. Må starte tilbake. Går veldig starte tilbake. Mm. Han ute et eller annet LO-møte. Oh yes. Uansett, Anita Appeltun-Sveil, og det her er jeg som en gråter. Hun, det husker vi diskuterte Bjarte Ystebø at Norge ligner på Nordkorea. Ja. Nordkorea, Norge, veldig likt. Ja, ja. Jeg skal ikke diskutere det mer, men det finner klippet på... Måte ideologiske bord av folk. Mm. Men, nå har det gått en... hack vidare här. Ja. Nina Anita hon har skrivit i Norge idag att Norge är färd med att flytta. Är vi färd med att flytta Irans principer till Norge? Oj. Vi är färd med att ta totalitära tänkemåter och ytlighetens trälldom. Det var ju extremt starkt. Det var han våldsamt då. Och du skulle liksom tro att då blir religion förbjudet. Du får klotta missionärer på gatan och det är liksom inte gräns på men. Ja. Nej då. Det visar nämligen det att en missionär har blivit kastad ut av asylmottag. Ja, och det är alltså hela upphavet till detta att vi är färd med som Iran. Ja, det är men en kvinna som har liksom införa bibliska principer när det gäller äktenskap och vi ska styras till Jesus och Bibeln ska styra Norge. Ja. Det är nämligen demokratiskt och liberalt. Jag bara what the fuck. Ja, nej, alltså det är liksom här trekker man demokrati i två ytterpunkter för sig med milt. De ska liksom få yttre att de ska begränsa samfundet extremt inför sin religiösa och alla riktningar. Alla som är uenig i det, de är alltså på linje med Iran. Ja. Det är ju en fantastisk otroligt bra logik i detta här alltså. Ja, så det är helt fantastisk logik. Ja. Och vi ska vi börja med Bjarte Ystebøling vill så är vi plötsligt i Nordkorea. Ja. Det går enegår som hvordan konservativ USA håller på liksom vi är färd med införa stalinisme. Ja. Bilder av Obama som Hitler är ganska intressant. Ja. Obama som Hitler för han har lyst att införa hälsovesen. För alla fattiga, det är ju som självklart en förfärlig nazimetod. Ja. Med tanke på att nazisterna utrydda de fattiga eller utrydda undermänniskor Ja.
Men altså, jeg tror jo det at apropos misjonærer, Anita Appeltun Sele, hun kan jo ikke få seg nok sex. Alvorlig, du kan ikke gå rundt og være så forbannet og sur hele, ikke, altså, da får ikke du nok, altså. Så apropos misjonær, her er liksom drama heter det her, liksom, at, ja. Så fort det kommer noe, færre nordmenn blir kristne. Avkristning! Da er det avkristning. Og med en gang et menneske tar et fritt valg om å ikke kristne har ikke monopol lenger. Nordkorea, ja, fordi misjonære får ikke lov til å plage folk på asylmottak. Iran. Ja, ikke sant. Nei, altså med en gang noen frivillige velger å ikke være del av et religiøst samfunn, så er vi altså steg nærmere Nordkorea og Iran. Når de i et land med religionsfrihet kommer frem til at de ikke har lyst til å tilhøre et religiøst samfunn. Det er en fantastisk logikk. Og det er en veldig logikk, for det snakker om gruppetankegang. De personer på seg tenker på individnivå, ja. Når det kommer til gruppetankegang, så tenker jeg liksom, vi kristne, selvfølgelig, alle er jo selvfølgelig som at de gjør det særlig. I følge henne selv, alle kristne er en gruppe, ja. Og snakker om gruppe som ateister, ja. Ok, fraværet av tro, ja. Er ikke en tro. Nei, det er akkurat det. Som avholdenhet er en sexstilling. Ikke sant. Det liksom, men i særlig sin verden så er ikke liksom ikke det her. Det skjønner man, ateist, det er en religion. Ja, altså det er en religion som er ferdig med å ta over, tydeligvis. Selv om alltid prøver å si at ikke de liker religion, og at de, sant, at de ikke tror på, tror på det, ikke mer, sant? Ja, jo, liker kan de selvfølgelig gjøre, men altså, de tror ikke på det. Nei, det er en helt utrolig fantastisk ideologi. Nei, men, vet du hva, vi går videre. Jeg klarer ikke å høre meg at Anita er lenger. Nei, men altså, kanskje hun burde legge seg i litt mer misjonærstilling. Så hadde vi men, den jobbet tar ikke jeg, altså. La meg spille en låt til ære for henne, faktisk. Til ære? Skal vi gjøre noe til ære for henne? AC/DC, Highway to Hell. Ah. Du hører på Radio Pødefjord. Konsjonær er Radio Internasjonal. Ansvarlig redaktør er Magnus E. Johannesen. Du husker at vi diskuterte det V-programmet på NRK? Nasjonal V-kveld. Nasjonal V-kveld. Glimrende program. Ja. Det var egentlig ganske fascinerende hvordan man skal skape særnisjer. Fantastisk. NRK var fantastisk. Ja. Vi hadde en... Men, vet du hva? Det har jo bare bas på grunn av en bok. Okay. Ja. Ja. V-hoggingen, jeg husker vi ganske skrev den. Men den fikk i hvert fall utrolig stor sted. Den solgte man midt i mye. Ja. Men, en svensk etnolog mener at boka truer likestilling og integrering av innvandrere. Nei! Du kødder noe. Nei, jeg gjør ikke det. Så de... Jonas Ekman sier til Expressen at boka forsterker bildet at menn driver med grilling, snekring og vedhugging, og at kvinner ikke har tilgang til disse områdene. Nei, Gud hjelper, de har ikke tilgang til det. Hva er det svenskene egentlig, akademikere nå snart, ikke er sur på i det norske samfunnet? Ja. De hadde jo for ikke lenge siden at Folk og Røvrik Kardemomby også var en rasistisk bok. Ja, Ymse Barnesanger er rasistisk. Det var jo godest Pondus-forfatter. Ja. Jeg har glemt navnet på forfatteren av Pondus. Ja, jeg vet hvem du snakker om. Jeg vet hvem du snakker om. Ja. Beklager, lyttere. Ja. Vi har bare glemt navnet. Du vet det, da. Du vet det, ja. Han også hadde jo kommet med en liten sånn morsom vits i rutetid. Ja. Om kannibalisme, og det var jo... Det var jo også selvfølgelig rasistisk. Ja. Selv om flere norske kulturpersoner etter min andre bakgrunn sa at, herregud, vær så god. Nå kommer det også den boka, hva er det som er... Men altså, det er jo disse her tullingene som graver seg ned på et eller annet universitet bak alle papirene sine og sitter der og mister all kontakt med resten av samfunnet. Fordi at, jeg synes jo han er rasistisk, ikke vi som liker hel ved. Fordi at, for det første så har innvandrere ironi. De forstår sarkastisk humor. Man har til og med arrangert V-kurs, og det er fullt av innvandrere synes at det er morsomt. Selvfølgelig, og kvinner har ironi, og kvinner har faen meg for helvete laget mat ved bruk av varme og ved i tusener av år. Og det har innvandrere gjort også. Folk ser jo litt av humoren utenom svenske akademikere. De kan ikke se humoren i dette her. Nei. Det er det jeg nekter. Det hjelper. Til og med kvinnegruppen Ottar har ikke vært ut med dette her. Nei, men Gud hjelper da. Nå til og med svenske professorer da går lenger. Altså, skal det bli så forbannet politisk korrekt, så, men som sagt, etter min mening, så er det jo han som er rasistisk, og ikke oss. Ja. Han nedvurderer innvandrere og kvinner til noe mehe som ikke skjønner, som er stakk synd på, som ikke forstår ironi og sånne ting. Og jeg skal love deg det at veldig mange innvandrere har faen meg mye mer peiling på V enn det vi har.
Og like god feiling på å stable ved og fyre opp ved, og like mye glede av det som vi har. Det har faen med ingenting med etnologi å gjøre i det hele tatt. Man kan jo begynne å forske på alt. Man begynner jo alt. Til slutt så har man det minner en South Park episode, faktisk en julespesial av South Park. Ja. Da man til slutt ikke skulle provosere noen. Ja, sant. Lage en julefeiring. Ja. Det skjønner seg på alt. Man kunne ikke ha nei, man kunne ikke ha, man kunne skjøtte misseltein, man kunne ikke ha julestjerne, man kunne ikke ha det, for det provoserte jødene, det provoserte kristne, det provoserte mormonerne, det provoserte, det skjønner seg på alle provosert, og til slutt kunne du ikke ha en eneste ting sammen med alle, følte at de hadde behov på beskyttelse ved et eller annet bås. Til slutt så må du ha en sånn midtvinterfest i stedet for jul. Og det midtvinterfest, og det helt stad. Oi. Kristne. Ja, ok. Desemberfest da. Der vi drikker vann og saft og sånt. Men uansett, altså, det er ikke verre enn at det er jævla kaldt i dette landet her. Det har vært i tusenvis av år. Det er naturlig at folk har utviklet et forhold til å ved, og brenne ved for å overleve, for å få litt varme. Sånne ting blir ofte en del av kulturen, liksom. Jeg er veldig glad i vårt broderfolk i øst. Svenskene, jeg er jo kvart svensk. Men faktisk denne gangen så må vi spille den svenske fan av Primavera. Jeg klarer ikke å la være. Svenske fan. Du hører på Radio Pødefjord. Konsjonær er Radio Internasjonal. Ansvarlig redaktør er Magnus E. Johannesen. La oss snakke litt om distriktspolitikk, og du er veldig inn på distriktspolitikk, Anders. Inn på. Du snakker om revy og distriktspolitikk. Ja. Du har en liten gledesak å komme her. Ja, jeg leste Haugesunds avis. Lokalavis, eller regionavis på Haugalandet, vet du. Yes, og de dekker jo blant annet også Bømlo, som er en øykommune som ligger i Sunnhordland. Og der var det da revyen. Årets revy, snart klar. Bygderevyen. Ja. Og det så de profilerte bygderevyen med i år, var at nå skulle de spille enda mer på sex. Oi! Ja! Det er den sikreste måten faktisk å øke befolkningen i distriktet. Vet du hvem som er fra Bømlo? Nei. Knut Areld. Hareide. Eller Hardon. Hardon? Eide, så enkelte kaller han for. Enkelte i Bømlo. Men! Ja, nei, men uansett. Altså, her selger de inn da sommerrevyen på Bømlo med at de skal spille mer på sex. Og så var det noen sånne lokale bruder som stod og viste litt av puppene og litt sånn... Oi, sånn lakk og lær og litt sånn politiuniform og sånn da. Lakk og lær politiuniform og sex på Bømlo. Det er en kristne representanterapi, jo. Jeg følte bare milf-virus begynte å hamre mellom beina, for å si det sånn. Oi, de var nesten litt snacksige med lakk og lær. Men det, altså det lurer jeg på. Altså, ut på bygda så er man jo ofte veldig sånn der traust og lalala, sant? Men, altså, jeg synes Bømlo er jævlig. Jeg vokser på Telemark, ja. Det er Terje Vesåsland, altså. Uten hva du sitter og sier om sindige, trauste bygdefolk i Hordaland, ingen kan slå Telemark. Nei, jeg tviler ikke et sekund på det. Men, i hvert fall, når det kommer til den der revyen som de har vært da, da skal de gå helt bananas, og da er ikke det grenser for hva de skal gjøre. Det skal spilles på sex og på vold og på... Det ene og det andre og drøyer og frekk i kjeften og sarkasme her og der og frem og tilbake. Er det... Hva med litt sex til hverdags, egentlig? Ikke sant? Hva med litt fest til hverdags? Altså, ok, i Norge, det er vel sånn her et tid. Det er samme med drikking i Norge. I stedet for å ta seg et glass rødvin og kose litt på hverdags, så alle gjør det på lørdagen. Ikke sant? Vi har sånn her fiksert at alle må nødt til å gjøre ting likt i dette landet her. Ikke sant? All gleden skal skje på en dag. Nå skal dere være glade. Nå skal dere initiativrike. Ja. Nå. Sant. Og dette er den ene dagen i året vi skal gå bananas og være frekk i kjeften og sexy og vild og gal. Og det er, eller den de ukene i revyen varer da. Jeg synes det er en ganske merkelig tradisjon altså. Kanskje Rolf sier til Sissel på lokalbutikken litt sånn frekke kommentarer på en helt vanlig tirsdag liksom. Litt sånn, skal du ha litt ekstra ost på tacoen i dag, Sissel? Hæ? Skal jeg ta deg en ekstra sånn rømmebega med sånn sprutegreie her? Skal jeg gjette på meg felleskjøpdressen og skal du kjenne på... Ristlingen traktoren hjem til gården. Ja, det er, da tror jeg det hadde blitt tilknyttet til flytting til distrikts-Norge altså.
jeg tror, hvis du virkelig har lyst til å ha, hvis du virkelig har lyst til å ha tilflytting og til å tiltrekke utenlands arbeidskraft og lignende. Fy faen. Litt sånn sexfikserte bygder. Ja. Og nederlenderne, herregud, det 16 millioner nederlendere. Et par hundre tusen fra det, og vi har fylt opp norske bygder med gode skattebetalere. Tyskerne er så korrekte, men de er småskitten hele gjengen. Altså, det en grunn til at det Europas pornomekka, altså. Det grunn til at Tyskland det. Rett og slett. Du komme i Nederland, er det der. Du hadde kommet til en liten bygd, i Norge så finner du nesten ingenting. En liten bygd, som du sier, i Nederland. To pornoschapper og tre bøbber, ikke sant? Ja, ikke sant det sier. Ja, men de hadde elsket å bo på landsbygden, og mange gjør jo det allerede. Ja. Men det sant, og bare ork på tysk blir enda bedre sånn, Helga, hvordan du mener høygafelkesmachen i navnet, hæ? Det hadde jo vært... Og i tillegg så hadde jo kvinnegruppen Otta fått en ny kamp. Nytt å kjempe imot. Ja, grisete innflyttere. Det hadde jo faen meg fantastisk da. Kvinnegruppen Otta mot vulgære tyskere og nederlendere. Det var fantastisk nydelig. Ja. Altså den dagen kvinnegruppen Otta må aksjonere mot bygderevier, da har vi oppnått noe her i landet, altså. Da har vi faen meg klart noe. Og da vil jeg like å se reaksjonen og trynet på Per Olof Lundteigen, men det blir en helt annen. Ja, la oss skåle inn snaps for den. Snaps for den. Ja! I plastglass. En prosit. Du hører på Radio Puddefjord, konsjonær Radio Internasjonal, ansvarlig redaktør Magnus E. Johannesen. Jeg tar på tema som jeg kommer til å ta flere ganger, og det jo selvfølgelig narkotika og avkriminalisering eller ikke. Og vi diskuterte tidligere Støre sin plan om å tillate heroinrøyking på sprøyterom. Ja. For uansett hva folk sitter og tror, Støre har ikke legalisert heroin. Han har bare endret sprøyteromsparagrafen ja. For å tillate også røyking. Ja. Som faktisk er mye bedre enn sprøyter. Ja, faktisk. Også på sprøyterom. Ja. Men vi skal ikke ta mer debatten på det, men jeg klukker noe annet å le litt når jeg leser avisen Norge i dag. Du er ikke noen som regel det? Altså ler når du leser Norge i dag? Ja, jeg ler. Og, ja. Og der har jo godeste Lise Karlsen fra Evangelis sant, jeg har jo løsningen på problemene sats på Jesus i stedet for avkriminalisering av heroin. Nei faen, det har ikke vi tenkt på før. Vi snakket jo faktisk om alternativmessen og det å det å bruke penger på bullshit er dette her, altså her er jo faktisk mennesker som har en virkelig hard sykdom. Det er jo, du kan si det sånn. Så skal disse her tjene penger på stakkars narkomaner da. Og nå skal de plutselig her drive seg at nå skal de også putte sin misjonering inn i hvert eneste område av samfunnet. Tunge rusmisbrukere, abstinenser. Det vet du hva Jesus er løsningen. Du får høre. Noen har nok klart å komme seg ut av uavhengighet gjennom Jesus. Det skal ikke Gud underslå. Altså gjennom kristne det er ikke tvil om. Men det passer selvfølgelig ikke for alle. Sant? Noen sier de har kommet igjennom islam. Noen sier de har kommet igjennom ikke sant, noen sant. Sier de har kommet igjennom humanitet altså. Ja, herregud, det er ikke det. Det er ikke akkurat noe medisinsk behandling dette her da. Men man har jo alltid hatt for seg det der at disse her kristne hjelpetiltakene, de har liksom alltid vært sånn forfordelt innenfor den her behandlingen av sant? Og det er nok av narkomanene som blir tvunget inn der for å bli avruset. Jeg blir ikke litt hyggelig. Skal ikke stille spørsmål i evangelisenter, men bare stille spørsmål i alternative healere faktisk, når de på kommer akkurat det samme. Selvfølgelig. Det vil være selvfølgelig. Hvis det er bullshit-bransjen uansett. Helt enig. Og når det er sånn at det er attåtnæring og god butikk for disse her menighetene å drive med avrusning, kristen avrusning, så er jo det ganske drøyt i seg selv. Og jeg bare ler, så jeg leser også. Altså når jeg leser en sitat i Norge i dag her, så er helseminister Jon Gahr Støre vil avkriminalisere heroinrøyting for å redusere overdose til sobleis sprøytenarkomane. Og når må pressen begynne å sitere ting riktig? Jeg sa det i sted. Ja. Det er snakk om å putte en ny del inn i sprøyteromsparagrafen som mulig å sitte og røyke heroin der. Ja, du må ikke injektere. Nemlig. Du gir faktisk muligheten, for i dag er det kun mulig å sette heroin i sprøyte der inne. Og det er ganske utrolig for... Likevel så sitter du med det her og lyver Norge i dag. Så det lyver, og hele debatten dreier seg om legalisering av heroin eller ikke. Ja. Nei, altså Akersgata nok en gang. Fuck off United, altså. Og det... selvfølgelig kristenmedia henger seg på for å endre norsk. Men det som er imponert meg med rådsk huspolitikk er en annen ting også, er jo det at på nesten alle andre felt i samfunnet, at går noe galt over en periode, så endrer man på det. Hvis man, måten man behandler kreftpasienter på, har endret seg veldig mye de siste 40 årene. Veldig. Hjertekarsykdommer, heldigvis. Behandling om hvordan barn skal ligge og leve. Ja. Krybbedød. Når det kommer til narkotikapolitikk,
Der skal du stå på kravet. Der skal du faktisk drive den samme kuren. Ja. Uansett, som ikke fungerer. Eneste løsningen mer av akkurat det samme som sist. Ja, ja. Som vi vet ikke funker. Når det ikke funker, så betyr det at det ikke har gjort nok av akkurat det samme. Ja, og det bør være prøve på at det har gått ganske til helvete når du klarer å lovregulere at du kun har lov til å sette en sprøyte med heroin på sprøyterommet, men du får ikke lov til å røyke heroin så du ikke dør av. Det er jo ganske fantastisk. Da har hykleriet virkelig kommet opp i sitt mekka, altså. Så jeg håper at kanskje det at ingen som har lyst til å overleve en grusom liv videre med rus. Nei, for all del. Lagt inn på evangeliesenteret. Nei, rett og slett Gud forbi. Gud forbi. Gud forbi. Og kanskje litt mer Gud i denne låten. Du hører på Radio Puddefjord. Konsjonær Radio Internasjonal. Ansvarlig redaktør Magnus E. Johannesen. Facebook-gruppen vår har nå bikket 94. Juhu! Skål for den da. Skål for den. Skål for den. Clear. Jævlig bra. Tusen takk, folkens. Det setter vi pris på. Ja. Og selvfølgelig da får vi også innspill, og ja. Innspillen jeg har fått er fra en lytter her. Ja. Når menn reiser på utlands for å kjøpe sex, kalles det sexturisme. Ja. Når kvinner gjør det samme, er det kjærlighetsferie. Er det inkonsekvent, synes du? Ja, jeg synes det er konsekvent totalt. Det er jo omvendt form for diskriminering, så jeg er ganske drøy, altså. For, altså, det finnes jo mange grisete menn i Norge som reiser til Thailand og sånn, fordi at de er så, ja, de er så jævla løk at de klarer ikke å skaffe seg noen damer her i Norge uansett, og så reiser de til Thailand da, og er enda mer, oppfører seg enda mer løk der nede. Men det er jo en del kvinner i sånn, ja, 40-50 årene som reiser på såkalt kjærlighetsferie. Hvorfor kalt det kjærlighetsferie? Altså, ja, what the fuck? Det er jo det samme da. De vil ha kuk. De vil ha kuk, rett og slett. Og det er liksom, det er ikke stor forskjell på at de vil ha kuk og menn vil ha fitte, altså. Det er samme driftene og hele alt det da. Hvorfor det begrepet kjærlighetsferie? Sånn at alle kvinner som har tytt i disse skrittene her er på jakt til kjærlighet? Ja, kvinner behov, så er det plutselig jaktet i kjærlighet, mens når menn gjør det, så er det plutselig kun et jaktet i sex, for det finnes jo de som skaffer seg utenlandske koner av helt andre grunner av kjærlighet, behov for kjærlighet, men... Ja. Nei, altså, det kan jo være mulig at mange er kvinner ute etter ekte kjærlighet, og alt det der på samme måte som menn er. Men altså, at liksom, det er noe et jævla kort og hett forhold, da. Sånn, 3 ukers forhold til en eller annen på kjærlighetsferie i Karibien, liksom, eller hvor de reiser. Det er, ja. Og du kan ikke komme og si om at det er menn som du nødvendigvis ønsker gifte deg med. Det er menn fra kulturer som kanskje ikke har det samme syn på likestilling som norske kvinner skulle egentlig ønske, tror jeg, da. For å si det mildt. Så det er egentlig bare, jeg vil bare si det er jo... med at kvinner også kjøper prostituerte. Det er et avhengighetsforhold her, kan du si. Det er et gjensidig... Gjør utelukkende det her for grunn av pengene, og... Ja, gjensidig avhengighetsforhold. Og de spiller en rolle som en Casanova eller ikke. Det er jo helt remmes likegyldig. Ja, selvfølgelig. Det er jo klart det. Og liksom, altså tenk deg en sånn grisete mann i 50-årene som reiser ned og på å si har kjærlighetsferie med en dame på 20, liksom. Snur du om en dame på 50 og en kvinne, en ung mann i 20-årene, liksom. Så det er ikke forskjell, det er jo det samme, for å si det sånn. Ja, vi kan egentlig bare avslutte dette her med at kvinner er noen forbannet horeboker de også. Kvinner er horer de også, rett og slett. Nei, horeboker. Nei, ok, unnskyld. Jeg mente ikke at kvinner generelt er horer. Jeg mente at de kvinner som er ikke mindre horer enn det menn som reiser ned for det samme er. Ja, alle horeboker. Du hører på Radio Puddefjord. Konsjonær Radio Internasjonal. Ansvarlig redaktør er Magnus E. Johannesen. Enkelte låter trenger bare ikke presentasjon. Vi skal gå nå over til en litt kultursak, faktisk. Ja. En litt bete her. Emily Mason mener at nordmenn flest ikke er så vennlig. Ja. Folk tror jeg er gal når jeg snakker til dem. Og det er jo liksom sånn at, som jeg kjenner amerikanere, stort sett møtter, de er glad i small talk. Small talk er liksom en slags kunst. Ja. Pinlig øyeblikk av stillhet,
det får ikke så veldig mye på amerikanske følelsene. Og hun her, godeste Emily Mason, skrev et innlegg om dette her i godeste Betabat. Ja, på Bergenstidene. Bjerrenske tidene. Ja. Det reaksjonen kom der, og noen mente at amerikanerne var overfladisk, og det var ikke grense på. Og, ja. Jeg føler kanskje du har et lite poeng. Jeg synes du nå har et veldig stort poeng. Du skal jo faen meg kjenne folk i 5 generasjoner før de sier hva de heter nesten. Ja. Altså det er jo for grenser for hvor genert og høytidlig nordmenn skal være da. Og når jeg har vært i utlandet, så har jeg jo kvept skikkelig til når folk begynner å snakke med deg i heisen og på bussen og sånn. For oss er det fullstendig uforståelig. Sånn. Og så spør de gjerne, står en vild fremme mann i heisen, så sier han, hva skal du i dag da? Hva vil du meg? Og så liksom sånn, ja, nei det er jo fint vær i dag, jeg tenkte å ta meg en tur. Og poenget er at det er helt uforpliktende, det er bare sånn, de bare snakker liksom. De kommer ikke til å flytte inn i kjelleren din og plage deg hver dag liksom. Det. Eller hvis du snakker til noen som er eldre, så oi, det er noe negativt i det, og snakker til noen som er yngre, og kanskje var du prøvd deg på det. Ja, og 40s og barnerov. Det er jo litt sånn, jeg vokste på familien, min mor var jo, hennes beste far var jo kaptein, så min mor hadde vært. Mye USA, vært mye verden over, så hun var vant på dette her. Ja. Og hun kom tilbake til Norge, følte hun følte som, hun var veldig vant på sånn omgangstone og greiene her, det er noe jeg lærte med han. Ja. Og så vokset på Telemark, og det var jo sånn at nei, så trevste du at halvparten hadde vært nok. Ja. Det er sånn, bare du ser på en person så er du ute til å ta han, ikke sant? Det er jo ja. Paranoia i norske sort. Jeg leste om en mann fra Brasil, som gifte seg med en norsk dame, bor i Bergen. Og han begynte å snakke med folk og sette ved siden av på bussen, ikke sant? Ja. Du sitter jo faen meg ganske intimt oppe i det. Intimzonen der er jo lik null. Men folk tror jo han var psykisk syk når han begynte å snakke til folk om vær og vind og hva de skulle og hvor de jobbet og hvor mange barn de hadde og hvem de var gift med og sånn. Så det, men altså, kom igjen liksom. Er det så farlig? Nei, altså det virker jo sånn at du ser folk setter seg på bussen nå. En gang så ble jeg bare gikk inn på bussen, jeg bare orket ikke å tenke, så bare satte jeg meg ned ved siden av en person. Ja. Og så bare så alle så dumpa liksom her, liksom det masse ledige plasser bakom, jeg bare satt meg på første plassen hvor jeg kom inn døren. Ja, nei, da bryter du. Å herregud, hva du tror du for noe, liksom, sånn, ja. Prøver du deg på den personen her? Ja. Hadde sett ung jente her, da er liksom da har du vært en gammel gris. Ja. Og en ung mann har liksom vært homofil. Altså, jeg har jo helt fullstendig fått nøya for sosialt kontakt eller annet, eller sånn. Du kan ikke snakke med yngre mennesker, for det noe galt. Snakke med eldre mennesker, for noe galt. Snakke med hele vannet folk, så er det spritt ut med denne spengeren. Hvis ikke du har en eller annen sosial fellesnevner med dem, så er jo du splitterpinne gal hvis du begynner å snakke til folk. Nå ser jeg at enkelte amerikanske høflighetsfraser kan være litt for mye noen ganger. Ja, det er jeg forstått enig i. Og de er jo overfladiske, sant? Og ja, det sånn... så klart det finnes noe i den kritikken her, men ja. Jeg synes nordmenn må slutte opptre som vi alle kom ut fra en Terje Vesås-novelle, altså. Ja, det er jævlig godt sagt. Det er jævlig, ja. Det Det går an å være uforpliktende hyggelig med folk og slå av et par ord i de sekunder og minutter når du sitter på bussen eller i heisen eller et eller annet sånt. Det er ikke så farlig. Så må man kunne tåle kritikk fra personer som Emily Mason uten at... Ja, det blir forbannet bare til å komme med kritikken. Er jo... Og tåle debatt om vår egen væremåte. Ja. Slutt å være så kalde og kjedelige og kjipe. Bare... Og snakk til folk uten å nødvendigvis ha drukket en kasse øl først. Og her er en liten, fra norsk, liten låt her fra Norges nasjonal skald. Du hører på Radio Puddefjord, konsjonær Radio Internasjonal, ansvarlig redaktør er Magnus E. Johannesen. Det er veldig sjeldent, jeg skal faktisk sitere Se og Hør, men du får fått en sak her. Fuck in hell. Jeg bare synes... Litt om at det sier litt om menneskesyn. Ble forelsket deg da du var smal? Overskrift, fantastisk greie. Ja, skikkelig fin Se og Hør overskrift altså. Men hva var smalt? Kuken eller... Nei, hun hører at Scott Dick mener TV. Ja, apropos, Scott Dick. Scott Dick, ikke alls. Han er en kuk, det kan jeg få slå fast. Diss Dick? Heter han Diss Dick? Kan ikke hete denne kuken? Han heter en Courtney Carl Edition. Det er mye dick her. Som jeg mener, to personer som er litt mer kjent for å være kjent. Ja.
ikke blitt kjent for å gjøre noe, og nei. Det er stor krangel her som de drar ut. Uvanlig ting for hver fall. Hun prioriterer mer overfor, ikke slankse de bort i overflødde babykiloen og lignende. Ja. Og han er misfornøyd, og han sier det at jeg ble forelsket til deg mens du var slank. Ikke etter at du fødte to unger og fikk litt ekstra sånn valpefett rundt, rundt lårene. Og er forbannet fordi hun ikke snakker seg da. Jeg så faktisk bilder hun av damen jeg går på Facebook. Nei, på Facebook, på Se og Hør sin side. Og jeg må si at hadde jeg hatt den damen der, så hadde jeg vært jævla fornøyd enten det var pluss to eller minus et kilo. Men han her er jo et totalt hjernedødt rasshøl uten like. Så liksom går ut og sier at ja, altså hvor utaknemmelig idiot er det mulig å bli egentlig? Jeg bare slutter, for jeg har gjort et lite prosjekt, og grunnen til at jeg ble fascinert av nyheten her er at de eneste gangene jeg har sett disse navnene på disse to personene er ja, Dick. Er det ikke blant noen de har gjort? Nei. Det er liksom vi snakket i forestillingen om Tone Amelie Aaberg også, at ja. Jeg vet faktisk ikke hva disse personene egentlig har gjort. Nei, jeg hører ikke på musikk noen av oss, for eksempel. Hvem da? Aaberge? Mm. Ja, jeg vet ikke hva slags musikk den har gitt ut. De to personene her, liksom, de siste årene jeg har gjort et prosjekt, at jeg leser ikke nyheter, og jeg leser ja. Nyheter, men jeg ser ikke på noen sånne underholdningsprogrammer for eventuelt. Ja. Går opp alt med gullrekka veldig mye annet. Jeg får egentlig veldig mye med meg, for jeg har nok bøker, og jeg har en film. Heldigvis. De to personene her som har blitt blåst opp, ok, ja. Det han sier er rassøltakt, og det som er flitt litt av. Ja. Nummer en, hva er det egentlig som menneskene har gjort? For det eneste gang jeg ja. Ser den, det er visse navn man aldri kan unngå å se. Mm. Men her, hva er de kjent for? Hvilken film har de gitt ut? Hvilken, ja. Man må snakke og fortelle meg det, for spør du veldig mange unge mennesker der, når de opptatt disse personene, hva de egentlig gjør for noe, så er det ingen som kan svare. Nei, dette her er Pia Haraldsen-syndromet. Pia Haraldsen, altså niesen til Sonja Haraldsen. Ja. Hun har ikke gjort en jævla dritt, annet enn at hun har utnyttet at hun er niesen til Sonja. Ja. Ikke sant? Og dette begynte med hun, at kjendiser ikke gjør en jævla... Altså, man blir kjendis for ikke være noen ting. Og det er sånn Paradise Hotel-syndromet. Kjent, meningsløse kjendiser. Nå kan jeg si at ikke alle som har et navn har ikke bare blitt kjent på. Neida, ikke det jeg mente. Vi har Rufus Wainwright. Ja, da. Mass... London Wainwright. Begge to har jo klart å skape. Men det er det motsatte. Det er det stikk motsatte. De har klart å skape. Ja. Tross sønnen er klart å skape et godt navn. På tross av, ikke nødvendigvis på grunn av. Nei, utelukkende bør han. Ja, sant. På tross av egentlig. Han klarte å skape sin helt egen karriere og... Ja. Så alt er ikke her, men ja, disse linselusene som bare klarer å liksom å bli kjent for ingenting. Og fordi de kanskje var med i en reality-serie en eller annen gang, og så hadde de blitt sånn nytt skandalepar, og så poenget er jo at de er jo livredde for å miste kjendisstatusen sin, sant? Derfor kommer han der kuken, han heter jo Dick, tross alt. Dick Dickens. Så kommer han og sier at for å få en overskrift, da, sånn at de kan leve videre på å være kjendiser, så må han ut og si at du har jo faen ikke slanket deg etter jeg smelter deg på tjukken. Jeg kan banne på at neste gang så kommer han til å gå og si at unnskyld, jeg uttalte meg feil. Ja. Så kjennes for det også. Og så går han liksom på 15 TV-show og forteller, sorry, merkelig. Så må han gå enda lengre, så må han si, det var den trange fitten din jeg gifte med. Det var ikke den der småløse etter to unger, altså. Sant? Så nå begynner han med litt ekstra kilo, men så han går lengre og lengre, som er desperat de blir for å... Så strammer toeren din blir neste, liksom. Ja, nå... Fra... Nei, vet du, det her blir nok kjennesprat, jeg orker ikke mye. Nei, ikke heller. Vi kommer tilbake mer etter en fantastisk rock-roll der. Du hører på Radio Puddefjord, konsjonær Radio Internasjonal, ansvarlig redaktør er Magnus E. Johannesen. At politikere skifter parti, det er jo selvfølgelig ganske vanlig. Åh, er det det? Nei, ikke så veldig vanlig, men jo, det er litt vanlig. Altså, det er alltid noen små ukjente personer som skifter parti i hvert videre valg. Ja. Men når det kommer et nytt politisk parti som heter Kristne, ja. Og det gjelder overgangen til det, så får kanskje det litt mer oppmerksomhet. De kristne. Og selvfølgelig, dagen gjør alltid skrive om overganger fra et kristenparti til et annet. Underganger også. Ja. Og nå er det undergangen er redd for. Faktisk kommunestyrepresentant Trine Overå Hansen. Ja. Hun er faktisk den eneste representant for Kristelig Folkeparti i kommunestyret Øygarden. Oi! Og nå melder overgangen til de kristne. Ja. Hun mener at KrF har vinglet for mye i kampen mot etterskapsloven. Vel... Vinglet for mye?
De har vel egentlig stoppet... De stemte vel både imot partnerskapet og den ekteskapsloven? Ja, jeg mener å huske det. De var faktisk... De sa vel nei til begge deler. Hvor mye mer kan du vingle, liksom? Ja, de har jo parti... De har jo et landsmøtestandpunkt, og de har jo sagt at de ikke skal stemme for når de vil reversere. Og så er det liksom forstår liksom ikke... Så er det vedkjennelseparagrafen som også... Eller bekjennelseparagrafen som vi andre som snakker norsk kaller det. Ja. Og der mener jeg også at denne KrF er vinglete, og... De har jo sagt nei, så tydelig som de bare kan. Hvordan kan de være vinglete da? Nei, men det er så den er bekjent. Jesus fucking Christ. De synes det er veldig viktig Christ. At du må bekjenne at Jesus faktisk skulle være kristen for å kunne få verv i Kristelig Folkeparti. Og ja, den, ja. Den også ja. Er hun, og ja. Ja, den kan jeg forstå. Jeg kan forstå at den er så veldig viktig. Men jeg kan liksom ikke forstå at ateister og agnostiker som meg noen gang kommer til å søke egentlig verv i Kristelig Folkeparti uansett. Nei, men det er faktisk mange, en god del muslimer som stemmer KrF. Fordi de er reaksjonære. Altså, fordi at de liker at samfunn og religion står sterkt. Uansett hva religion det er, så vil de at religion skal påvirke på politikk. Hvem som står for reaksjonære meningen er greit nok så lenge de er reaksjonære. Ja. Det er så vidt enig. Det er kristne som driver det, eller muslimer som driver det. Liksom helt ja, det er greit. Så nå melder overgang til de kristne. Ja, og nå vil du selvfølgelig de kristne ha på topp i Hordaland. Ja, det hjelper sikkert jævla mye. For da kommer de sikkert rett inn på et mandat uten utjevning. Ja, og det er jo selvfølgelig en person fra de kristne er jo som sagt en ganske fascinerende liste, for de tror liksom at de skal komme inn på vippen. Ja, de skal på vippen. Så skal de bestemme hvem som skal få sitte i regjering. Og en borgerlig regjering, så vil de da fortelle den borgerlige regjeringen at det skal reversere den ekteskapsloven. Ja. Og ja. Dere skal... enda mer halleluja forhold til Israel. Jeg synes det er helt fantastisk at denne gjengen der ikke tar rusmidler, og likevel prøver å komme så syke påstander, og en sånn teori og strategi som de har rundt sitt eget parti. Det er faktisk helt fantastisk at det er mulig. Irrasjonell handling, det er faen meg ikke bare tillagt folk som går på rusmidler, altså. Det er jo ganske glad for frontfigur for kristne, og lederkandidat Bjarte Bjelland. Ja. Han forlot de kristne nå i 10. februar da. Nei, han Gud hjelp at, det er jo mer liv der enn i for det var mer, han mente å stå fremme som en kristen røysle enn et politisk parti. Ja. Og han viste da mye til profilering av synet på bort og Israel. Så til og med en KrF-er som gikk ut av KrF-er, det var ikke kristen nok, forlot de kristne for det var for ekstremt før partiet har kommet i gang. Det ja, det er jo helt fantastisk. Men det er jo like mye rot her, så det er i profetens umma. Ja. Det har jo de fallet. Kanskje de bare slått seg sammen og startet nytt parti? De reaksjonære. Ja. Det har vært fantastisk da. Så kan han her lederen for profetens umma være listekant opp i Oslo, så kan hun være i Hordaland. Det finner alltid noen sånne luringer. Over land og strand. Og jeg har jo sagt fordelen at det herlige mediepartiet her, at de ikke flere konservative stemmer. Ja. Det som faktisk kommer til å skje, og det kommer til å skje garantert til å skje, at det kan dermed hindre enkle KrF-er å komme inn i enkelte fylker. Ja. Og det er for meg som må gjerne, hvis det gjelder hele bibelbeltet, så må du gjerne kvitte alle KrF-erne. Ja. At du ikke får noen KrF-er inn fra Vestdag, det er ingenting som er bedre enn akkurat det for meg. Ja. Nei, men jeg er helt enig. Som normale tenkende mennesker. Ja. Så nei, jeg ønsker deg, jeg får bare ønske henne lykke til. Jeg lurer virkelig på hva de røyker også. Det må jeg bare si. Det kan ikke bare være sure kjeks og kaffe der, altså. Jeg kan jo forstå det at de ikke vil ha at det ikke er for legalisering av cannabis. Mere syke tanker i samfunnet blir kanskje litt for mye for de også. Ja, Gud hjelper. Vi kommer tilbake mer etter yep. Afro-Man. Du hører på Radio Puddefjord. Konsjonær Radio Internasjonal. Ansvarlig redaktør er Magnus E. Johannesen. Saken som kommer nå jo, kan være vært en skandale for de personene som har religiøse betenkeligheter med å spise svin. Er det jødene? Ja, jødene og muslimene faktisk. Ja. Begge to. Og nå har det havnet vi sier at i Drammen her, at det havnet svinekjøtt i halalkjøttet. I halalkebaben? Ja, halalkebab, ja. Ja. Svinekjøtt i halalkjøttet. En svinaktig sak. Ja, jeg vil si det. Og på noe svineri. Jeg har bare sett, det er skjedd, når slakterier skjer dette her, det er skjedd feilmerking av råvær internt hos oss.
Kan i helvete. Ja. Er det mulig altså? Kan halal ikke bare det en måte man slakter kjøttet på? Ja. Og det rimelig klart merket. Det liksom sånn samme som man skal ta feil av grov og lyst død. Liksom det. Altså det er faktisk fra dyret kommer inn til det kommer ut som kotelett. Ja, så er det liksom, så har man ganske bra koll på halalkjøtt. Altså de blir som du sier slaktet på en egen måte og hele fuckingsbakken. Jeg vil ikke spise store kjøttprodukter fra et slakteri som ikke klarer å holde sånn. Ja, det ikke du klarer. Hvis du blander okse og gris, så har du faen ikke mye. Nei, det var havnet i samme bok, så liksom det var sånn faen, det var som pølser og appelsiner. Det var vanskelig. Jeg beklager at alle kakene som kom ut inneholdt salt og ikke sukker for det så helt likt ut, og merkingen var dårlig liksom, på lageret vårt. Jeg var klar at det var pepper i kaken og ikke sukker, for det er svart og hvitt, vet du. Det er ikke så jævla vanskelig å se forskjell. Det er jo fattig vanskelig å se forskjell. Men altså, jeg synes jo det at den der helvete suttringen og den der restelasagnen, det gikk jo alt for langt. Og det var et hysteri uten like, og folk er jo ikke friske når de... Altså, som sagt, jeg har en kamerat som er i Afrika for tiden, og der sulter folk ihjel hver dag. Så jeg mener det at man skal ha med seg det perspektivet at enkelte får faktisk ikke mat. Så sitter vi her og maser for det vi kanskje muligens har fått i oss noen hest igjen. Jeg skal si, det som jeg skandalist med, det er jo det, en del kjester som kom inn var hester som var ekstremt hormonbehandlet. Ja da, og det er greit. Det er greit nok. Det har vært de personene som virkelig selger hestekjøtt. Mm. De har hatt en suksess for tiden. Ja, ja. Nå kan de markedsføre at, vet du hva, vi serverer falsk hestebiff. Ja, hest er best. Hest er best. Ja, det går så det griner. Så det var jo en jævlig bra PR-kampanje for de da, sant? Men, det jeg skulle si, er jo at, altså jeg kan på en måte, jeg har litt mer forståelse for disse, eller mye mer forståelse for disse muslimene og jødene som forbanner fordi de kanskje har fått i seg svin. For de har jo faktisk helt bevisst gått og kjøpt et produkt for å unngå svin, sant? Og når de likevel får i seg svin, så er det noe svineri. For det skal ikke skje. Nei. For altså, såpass blir respekt for folks religiøse overbevisning skal man ha, altså. Det driver ikke kødder med sånt. Nei. Men så er det kanskje noe i det at svin per kilo er vel billigere enn storfe, vil jeg tro, sant? Jeg tror noen er jævla fristet til å faktisk selge svin som storfe. Ja. Jeg må jo si at kjøttindustrien har et problem. Ja, det er jo troverdigheten er jo i dassen for tiden. Man snakker om godt norsk og ikke... Ja. Jeg vil bare anbefale folk, lytterne, til å se på en film. Det er faktisk som vi ble... Ja. For noen år tilbake i 2005 og tok her for skjeen. Ja. Men det smaker noen hund. Ja, den ja. Den ligger på nettet. Hvor kommer maten egentlig fra? Hvor kommer maten fra? Mm. Landbruksorganisasjonen ville stoppe den her, og ingen turte å ta en debatt om den, og det bare putte hysjen ihjel. Da skulle man male alt rosenrødt og, og rødt, hvitt og blått. Bonde nasjonalisme er verste sort. Jeg anbefaler alle, gå og sjekke den. Smaken av hund. Du hører på Radio Puddefjord, konsjonær Radio Internasjonal, ansvarlig redaktør er Magnus E. Johannesen. Det er ikke ofte jeg snakker om Israel, for det er litt så leilig som Israel, liksom. Israel, Israel ditt og Israel datt. Mm. Men glasaker fra Israel, det synes jeg er veldig gøy. Ja. Som ikke dreier seg om palesten, hvem som opptar hvilken områder og fred og ringer. Nei. De ultraortodoxe jødene i Israel ser utrolig ikke på glede med dagens nye regjering. Nei, utrolig nok. Nemlig, de kommer til å tape sine privilegier, og det er ingenting jeg synes nei. Er mer moro. Nei, men så jævlig trøst da. Det er ingenting mer moro enn når religiøse mister sine privilegier. Ja. Det synes jeg at sentrumspartiet Yas Adit, som jeg tror uttales på den måten, med TV-kjendisen Yar Lapid, som var siftet i fjor, de går rett inn i knesset de, og i regjering og lands nest største parti. Ja, men jeg, og det er for å fjerne disse forbanna religiøse hyklerne så at, det var på tide. Og dette her, disse ortodoxe folkene, det er de med de hattene og og disse krøllene. Og så hører jeg kampsaken til partiet. Var blant annet at de ultra-ortodoxe jødene må være villige til å integreres i det ordinære samfunnet og ta sin del av byrdene. Skål for den. Det er faktisk den nydeligste. Skål for den, det er faen min. Klær, altså. Jævla bra. Men det er litt rart at avisen som Dagen og Norge i dag, og også delvis vårt land,
ikke har skrevet noe der. Jeg kan ikke finne noe. Jeg har lest bakfolk på disse to presskonservativistene. Passer så veldig godt inn I glansbildet, det vet du. Det tilfellig. Liksom, hadde vært noen palestiner som uttalte seg fælt om jødeør. Og det såkalt antisemitter som de ser på høylys dag i hver dag og her videre I busk. Det hadde vært det her med en gang, men når det gjelder faktisk disse ultrakonservative personene I Israel, som nå blir pushet ut på grunn av mer moderate, liberale krefter, da... Det for meg, ja. Og den jevne israeler har jo irritert seg noe innenfor jævlig på den gjengen her, forbannet lenge, fordi at de slipper å jobbe, og de går rundt og slenger drit om absolutt alle andre, og de har en... Kvinnedekt her, og... Kvinne, ja, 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 og de har en sånn toleranse som så avvikende for resten av israelske samfunnet, at det helt sinnssykt, så det var faen meg på tide, altså. Ja, man kan være enig I det. Jeg lurer på, har de sånn korketrekkerhår I rassen også? Nei, de skrev sitatet bare nydelig her. Mange sekulære, moderate, religiøse jøder føler at de må betale dyrt for at andre slipper unna. Jeg kunne ikke vært mer enig med akkurat det. Nei, forbannet helt... Ja. Tenk hvis Ystebø og Sæl og gjengen skulle slippe å jobbe og bare gå ut og slange drit av alle oss andre om hvor syndig vi lever hele tiden. Faen altså! Det stort sett egentlig det de gjør også. Ja, ja, men de må I hvert fall jobbe. Ja, de må betale skatt de også I det minste. Så må de betale skatt, og så får de litt grann almisser fra den lille reaksjonære sekten som sitter igjen I Norge her. Ja. Så verkelig har veldig mye penger. Ja. Ja. Ja, også de åtte... Heldig de mottar statsstøtte fra den ugudelige staten som Arbeiderpartiet driver, det fantastisk. Ja, det... Guds veier uansakelige. Nei, også I tillegg så disse her ortodoxe ekstreme jødene, de eller, jeg skal ikke si jøder, for det de, altså, gjeng, israelerne da, ja, for det for drøyt å si bare jøder, masse forskjellige typer jøder. De står jo bak mange av disse ulovlige bosetningene. De gjør alt de kan for å sabotere enhver form for fredfull utvikling I denne delen her. Det står jo for mye trakasseringen av palestinerne. Ja, det gjør de. Det heier de jo frem. Så den lille gjengen der, at de mister privilegier, ja, skål og klapp og takk for det. Så vi må håpe at alle religiøse faktisk minoriteter som hever seg, og tror de kan heve seg over loven med ja. Gud I sin... Fuck that, ass. Fuck you. Ja. De tar fra deg makten. Skål. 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 Du hører på Radio Pødefjord, konsjonær Radio Internasjonal, ansvarlig redaktør Magnus E. Johannesen. EU og Europa ikke hva det en gang var, og Nei. Vi har jo nå funnet ut, som presidenten I EU-parlamentet Martin Schulz uttaler, at jeg vet ikke hva jeg skal si, for det tragisk. Vi har brukt hundrevis av milliarder på å redde banker. Ja. På godt norsk. Og jeg synes det fantastisk I en tid da alle andre skal vise moderasjon. Ja. Så har vi rettet fattig, brukt statlige overføringer for å redde de mest topplønte menneskene I Europa. De skal ha bonusen sine, for de skal ha lønningen sine. Ja. Da du litt småfrekk hvis du går inn og krever at andre skal tjene mindre, at kjøpekraften må, at de skal vise moderasjon, at velferdsgoder må kuttes vekk. Det var pensjonsforhold. Det virker som en overklasse en gang til, skal bare fortelle oss andre at vet du hva, vi så unnværlige, men dere det ikke. Altså det er jo ikke bare frekt, det er jo rett og slett dumt for det du gjør at når folk får mindre penger så får de mindre kjøpekraft, og da går det mindre penger tilbake til det rike, så alle taper på det. Det rett og slett fullstendig idiotisk. Det det. Altså, men det er ikke tvil om at finanskrisen har vist at det må endringer til på bredt plan I Europa, sant? Altså alle må finne seg I endringer, men det må også bety alle. Ikke at en viss klasse eller del skal reddes eller skånes på noen som helst måte. Spesielt når de har egentlig skyld I veldig mye av problemer. Veldig mye av problemer er skyld I bankenes uansvarlige spekulasjon. Ja. Og du har jo Øystein Strømsbetalen som sa dette her, at det med en gang du tar bort konkursen fra disse bankene, med en gang bankene får lov til å si at de too big to fail, Ja, så liksom Så har du på en måte skutt deg selv I foten. For da, hvis du ikke lar banker gå konkurs så må nasjoner sette seg I gjeld for å redde dem. Og da har vi den krisen så, det, virker som, det her virker som for meg at sosialisme for de rikeste
Ja, ja. Vi ska bruka massor av pengar för att det ska så rädda överklassen att de faktiskt ska förstå att ha sina att en grupp människor ska ha sin privilegier. Det strider mot hela kapitalistiska princip på. Ja, sånn, alltså funkar det inte så måste du faktiskt finna på något nytt att göra. Ja, din egen lyckas med att alltså du måste faktiskt visst det man måste kunna tåla förändring. Men dessa personer här vill de vill tåla förändring så länge det inte gäller dem själva. Alltså det alla andra måste stå för förändringarna medan de fortsätter ska läsa om överklassen och de kräver det motsatte av alla andra grupper. Mm. Ja, alltså man snackar om man vill ha likhet för loven, man vill inte ha lik Nei, men noen har fått like den andre, kan man si, da. Mm. Altså, det er jo det her Hans Petalen sier, altså, det var jo, altså, samfunnet er jo bygd opp i, her i Norge for eksempel, med et samarbeid mellom arbeiderbevegelsen og ansvarlige kapitalister, ikke sant? Ja. Mm. Og, men det vi har sett fra 80-tallet, fra Reagan og Thatcher og utover, det er et større innslag av uansvarlig kapitalisme, og som nå har tatt fullstendig overhånd, og som har skapt denne krisen som vi står i nå. Og så skal man legge skylden på alle disse late folkeslagene, så ikke gjør det. Og, for man sier jo ofte at grekerne var late, men saken det at, hvis du har vært i Hellas, snakket med grekere, at de jobber en lang periode av året, så jobber de 7 dager i uka, 12 timer om dagen. Som veldig mange enkle yrkesfyrer, vi jobber ekstremt mye perioder for å ha fri andre perioder. Det sånn at sånn det for det kontorarbeid. Ja. Men, altså, men Hellas er jo et likevel eksempel på et samfunn som må være villig til å endre seg. Jeg sier ikke at grekere er late, men de har hatt en generell struktur som ikke har hjulpet i hele situasjonen, for å si det sånn. Ja, bare, det mange, de har nok problemet mange plan. Og de har slettet med et udugelig regime. Ja, det har de jo. Nå er det folket som betaler prisen for det. Det har de. Og det er men det som jeg beklager. Du skal si en ting på som heller skjedde heller, altså hvor mange titals milliarder som ble tatt ut av landet når krisen begynte å komme, var den største, de som satt med mest, at plutselig hvor mange penger plutselig forsvant fra Hellas. Ja. Så det nok mange, mange syndere her som burde... Det var mange som så det komme og spekulerte i det. Du har jo... Du har jo ikke på å spekulere i gjeld. Hva slags system egentlig? Nei, det er jo forkastelig. Du har jo... Det var en mann borte i Amerika som jeg ikke husker navnet på, Steven et eller annet. Han så jo ganske fort hvor denne boliglånskrisen kom til å komme. Han så at dette kom til å gå åt skogen. Så det han gjorde var at han tok rett og slett ut forsikring på at alt kom til å gå til helvete. Fantastisk. Så i 2008 og 2009 så tjente han hovet inn i penger, og han lever ganske godt i dag. Ja, smart av han. Det er investeringsselskapet hans. Eller, jeg husker ikke helt hva slags selskap det er, men selskapet hans har i hvert fall gått jævlig bra, mens alle andre har gått til helvete. For han tok rett og slett forsikring på at dette kommer til å gå i dass. Ja, det er bra. Vel, vi avslutter det her med i hvert fall en låt som jeg tror passer til anledningen. London Redwright, Times Are Hard. Du hører på Radio Puddefjord, konsjonær Radio Internasjonal, ansvarlig redaktør Magnus E. Johannesen. Vi skal da og dagens katolske melding. Yes, nylig. Da viser vi at også ny sexskandale i den katolske kirken. Nei. Nederland i... Sexskandale i katolske kirken har jeg aldri hørt om. Seriøst? Yes. Oi. Prest og tjenestemenn i den katolske kirken i Nederland har forgrepet seg seksuelt på tusenvis av unge jenter. Jenter? Hæ? Seriøst? Det må vel egentlig være nok til å straffe sin katolske kirken. Det var litt originalt da. Det var litt originalt. Det var gutter. Ja. Men ja, jeg trodde jentene bare gikk til nonner, ikke? Og så gikk guttene til prester, ikke sånn det da? I katolske kirke. Men det virker som tilgangen til offer der stort sett er like stor uansett. Ja. Hva er det? Hva venter vi egentlig? Ny pave? Tror du blir en endring? Jeg vil si at i hvert fall det er litt ny tenking ut å gå, sånn. Ja. Ja, at de bytter skjønn, tenker du på, når de skal... Ja, ja. Men, ja, nei, det... Det er klart, det blir jo ikke noe særlig endring i kirken, bare fordi man bytter pave. Paven er jo en sånn, er jo en galionsfigur. Ja. Det er jo det kommitter og utvalg bak han som tar de fleste avgjørelsene, sant? Og så kan han kan legge visse føringer. Paven har jo litt presidens, og når denne skandalen her lå ute, nå har disse rapportene tikket inn de siste ukene. Han kunne gått ut allerede når han ble innsatt, og når han fikk det vervet, så han ville det vervet, at han kunne sagt at min kamp kommer til å være mot misbruk i kirken. Han kunne turt å ta den kampen, det kunne han ha sagt. Og da hadde han satt en presidens for hvordan ting skal foregå i kirken fremover. Ja. For det viser jo at kirken nå mister millioner... Det var faktisk snakk om de visste mer og mer tilgjengelig i Latinamerika på disse skandalene her. Ja, ja, ja. Men jeg forstod jo sånn at han hadde tatt et visst oppgjør med det i Argentina, han her fyren.
men det är väl det är väl han liknar han kan leda för katolska nej Argentina länge. Nej, men jag bara menar att faktiskt leder för ett alla världens katoliker då kan han sätta president så det har han inte inte turt att göra förlöpig. Ja. Nej men det ser ut till att Frans den första sedan Frans har kommit att vara kommer till att rätta sig in mot fattigdom. Ja, det var det är positivt. Men jag tror det att har han sagt som valkampsak för han bevalt att det här att jag ska rida upp i dessa sexskandaler så har jag inte valt det rätt för. Nej. Alltså det var så dålig reklam för katolska kyrkan att han har inte du vet ingen kardinal har så lust att bli pave. Nej. Ja, nej, sant. Man vill bli kardinal men man vill inte bli pave. Mm. Ja. Så att och det är liksom det, man har liksom haft lite uflaks som man blev valt som pave för då är plötsligt livet helt annorlunda. Han sa ju det Ratzinger när han valt som pave så att, och då ja. Var han och så då var han där då var varför mig Gud? Varför har du valt mig? Ja. Och var liksom på den där för det är inte något kul att vara pave egentligen. Nej. Inte för att vara kardinal så kan liksom bevega sig. Det är väl kanske jag tror egentligen att det har det så långt. Jag tror egentligen liksom storleken den goda gamla jäkla. Ja. Och så hoppar ner på stolen. Ja. Och Argentina som var inte helt kjapp på foten dagligen. Rastingen var inte kjapp på foten. Därför det är de grupper som är äldst ofta. Ja. Så klarar inte slit med kopp och så klarar inte helt sätta sig ner och så kommer ut igen med kryckor och grejer. Ja, fillern. Aha, du måste bära en märklig hatt. You're it baby. Du har en stor märklig morsom hatten bjälle på eller om Alice har sexskandaler så är det kanske sånt att jag vill kalla det sexskandaler, jag vill kalla det övergreppsskandaler. Ja, det är övergreppsskandaler. Jo, det var viktig rättelse, men det är väl sånt att hvis du är glad i anal så är det grejst att vara kardinal. Och det är inte så lätt att kombinera dem och vara pave, känner du? Det är därför inte de har lust att bli pave någon av dem. Ja, det känner jag. Det är sagt det för många förr när du ser hur den Schweizergarden är klädd. Ja, kom igen. Kan du inte komma och fortälla mig att det där är en armé? En garde går ju med regnbågsfärger. Nej, utan att försvara gay pride. Ja, jag har sagt så många gånger förr, jag kommer att gjenta det här vid gången snackar om det. Jag tror de bränner trusorna sina när de får den här vita röken ut av pipan. Det må vara att när de ja, var... det är barnekläder de bränner. De bränner barnekläder. Fan. Bort med bevisen. Nej, nu blir det nästan kvalm också. Vi måste ge oss nu. Att det här blir nästan lite för mycket. Vi måste ro ner. Du hører på Radio Puddefjord, konsjonær Radio Internasjonal. Ansvarlig redaktør er Magnus E. Johannesen. SV har hatt landsmøte i forrige helg. Ja, visst. Jaho, vi har fått med oss det. Samling i bondesiste, men det er veldig. Ja. Utundre har skjedd, det skjer påskeunder. Mm. Og det var jo da et veldig radikalt forslag opp. Jeg hadde jo liksom håpet på at SV skulle ta ny steg, og de hadde jo da åpnet her for at kommunene kunne bestemme hvordan skjenking som skulle bli, og vi hadde jo litt håp siden det kom fra programkomiteen. Mm. Men SV-ere, nips. De kunne skjenke... Der skal staten bestemme gitt, og kommunene skal kun få lov til å bestemme De kunde strängare än klockan 2 då. Mm. Nej, de kunde skänka döden runt visst de ville då ifölge den här ja, kommunen bestämt. Vi gick in för det självklart. Ja, och då har du gott gjort att liksom gå in i landsmötet med den och så kommer du ut igen med statlig stängtid klockan 2. Det är ju ganska fantastiskt och det är ju en tilltro till lokaldemokratin så är rimligt var mitt i spår mig då. Och jag syns det har varit en sån uheldig utveckling faktiskt i Sverige så ser jag fått det ofta varit lite sån respekt för lokaldemokrati och satt lite på det att folk så har skon på och känner vet bäst kontrycker och såna. Men så sista åren så har det blivit mer och mer sån nej statlig överstyrning och detta här kanske kommunen får bestämma och sånt. Jag syns det in i en jävla negativ trend där alltså. Jag hade ju hoppat ett slags mirakel för SV på den saken här. Ja. Det är nödvändigtvis önskar fri skänking kommunen. Nej, men det är ju för det att... Det blir bara ända mer jobb på mig, det har jag inte lust att ha. Ja, men det är ju det där inkonsekventa pisset att vi ska på död och liv ha 450 kommuner i Norge. Det är jävla viktigt av hänsyn till lokaldemokratiet. Men så ska vi börja inskränka lokaldemokratiet mer och mer och mer. Vad fan är vitsen då liksom? Nej, det är det. Vad är vitsen? Varför har vi då 460 kommuner? Och så måste jag mest statsstyring. För vi törr inte att låta dem styra själv. Hallå. Men det gäller ju den ena saken. Nej, det är en generell tendens i samhället. Det är att det är mer och mer överstyrning från statlig sida. Men så tänker jag för det gäller väldigt många partier alltså man snackar ju om ja,
utan att det kommer till hjärtesakerna, men så FRP vi har väldigt mycket årsdag. De är lika galna, det är helt sant. När plötsligt kommer till strandzonen, ja då ska vi ha fri fri flyt och då ska då staten in och lägger och men så Karl i Hagen sitter och skriker när vi ska det ske så måste staten komma och staten och ta över det staten och ta det staten och ta det. Ja, men antingen snackar om i nästa tillfälle så när FRP sitter ett flertal i en kommun så är det som ja fan eller ja. Men han mer lokal selvstyre för få akkurat den saken igen. Men antingen det snack om skänking så SV har blivit stalinistisk på nu. Alla det snack om att sykehjem ska bli statliga så FAP för. Sen är grejen ju att det är forskjell på att bo i Oslo och på Utsira. Sant? Det är lokala förhåll och då måste du bruka lokal förnuft alltså. Du kan inte alltså ska du sitta på stortinget och bestämma såna små lokala förhåll så måste det bli fel du har sagt. Jag kan vara enig i det. Ja. Det ser sig själv. Så folkens, en skål för lokaldemokrati. Skål för lokaldemokrati. Ja, för vi bara gör så att dem som övertar att Fy till SV. Kärp dig. Du hör på Radio Pødefjord, konsjonær Radio International. Ansvarlig redaktør er Magnus E. Johannesen. Vi ska fortsätta lite med SV och deras landsmöte. Ja. Och det här är ju självklart inte det här kommer inte som en bombe egentligen. SV vill förby stripping. Ja. Det är ingen bombe. Det är ingen bombe. Det har de ment länge. Och det vill egentligen andra grupper på vänstersidan också. Ja. By stripping. Mm. Men det som är lite intressant som Dagblad melder här är det att när Audun Lysbakken var statsråd så bestilte han en stripprapport för att skönja hur konsekvenserna av stripping var. Ja. Och det märkliga är att en stripprapport ser också väldigt intressant ut. Ja, vad med stripprapporten? Gud hjälpe. Ja. Vad sa du då? Jag vet inte om jag är klar att läsa den färdig eller om eller var en strippet ner till huvudpoängen. Ja. Nej, men tog det här vetaket mot stripping blev vetat på landsmötet SV 2 veckor före rapportens resultat till och framme. Ja, det är ju härligt. Så det är ju ganska intressant hur kan ni veta nå, men de menar likväl att de vet nok. Ja. Hvis de vet nok. Det skulle väl mycket till för att snu SV på i den saken där. Så det är ju den är ju grej nog. Vad ser vi till rapporten här visar det motsatta? Att att det inte är någon sån människohandel och prostitution och jag tror nog att jag tror på det då. Ja, men jag Uan lite troligt för mig att den alltså oavsett den branschen ska visa sig plötsligt spektakulär. Nej, men oavsett alltså SV kommer ju aldrig att bli för att män betalar för att se kvinnor klä sig. Alltså då ska det vara jävla kallt i helvete den dagen SV blir för något sånt. Men att sån att alltså att de trängte den rapporten när utgångspunkten hörs ju helt vanvittigt ut i miljöerna då. Och då har liksom till och med SV blivit så jävla byråkratiska att de måste de kanske konkludera helt på stripping en gång för de har läst en rapport. Hallå. Det har liksom korrigerat av politisk handlingskraft. Okej, okay, så först så är det illa att de konkluderar för det för de har läst den rapporten. Ja. Före den rapporten kom. Och så är det illa att de att de i så fall väntar på den rapporten för de konkluderar. Alltså, ja, men varför i helvete beställer de en rapport på något de vet emot oavsett då? Vad fan är vits med det? Nej. Alltså det är ju meningslöst. Poäng är väl att få in få kunskap om eller få en skicklig utredning om temat och få se hur den om det faller så har kommit något nytt sen sist de checkat upp det sånt. Ja, men jag syns ju faktiskt att det som han borde göra, visst det är uheldige forhold i en bransje, ja, så bør man faktisk ha en sterk fagbevegelse som faktisk rydder opp. Ja, sant. Og jeg mener det å kaste klærne sin er et jobb som alle andre typer yrker. Ja. Og disse personene som velger å gjøre dette burde få den samme beskyttelse som alle andre. Mm. Og der synes jeg fagbevegelse, i stedet for å skrike nei, så burde man heller gå inn i disse faglige rettigheter. Ja. Det som man har gjort med alle andre grupper i samfunnet. Så man har jo forsøkt. Man har jo forsøkt. Har man virkelig forsøkt dette? Ja, altså, sommerpatruljen har vært på Dreams her borte og prøvd å komme inn og blitt nektet til døren. Jeg har heller tatt en kamp for å organisere strippere. Jeg tror faktisk det har vært litt upopulært. Mm. Like litt som Men man har jo forsøkt å organisere de som noen andre arbeidstakere, ikke sant? Men altså, det er jo faktisk ikke så lett, sant? Når disse her er faktisk... Det forsvinner få av de som er norske kvinner. Mange av de er jenter som reiser rundt i Europa og med noen... En måned der, to måneder der, sant? Og, det er veldig mange arbeidere. Og du går ikke an å organisere sånne mennesker, sant? Det er veldig mange gjestearbeidere som jobber i industrien i Norge som er akkurat det samme. Og man likevel har disse personene faglige rettigheter beskyttet. Mm.
Så jeg mener faktisk at man kan gjøre det hvis ikke disse Dreams ja, men altså, har lyst til å opptre riktig til arbeidsmiljøloven, så burde de også miste rett til å drive det de gjør. I like med ja. Andre bransjer kan miste retten til å gjøre det de gjør hvis de ikke overholder faktisk arbeidsmiljøloven. Mm. Det synes jeg faktisk helt riktig. Men å forby det som prinsipp, det finner jeg ikke nei, riktig. Nei, jeg er helt enig. Og det og eneste grunn til at man har lyst til å forby det som prinsipp er på noen grunn av det som nakenhet, ikke noe annet. Mm. Altså det dreier seg om det at man betaler... at det hovedsakelig menn som betaler for å se kvinner nakne, ikke sant? Og så handler det også om det, altså hvis stripping er så veldig, veldig kult, jeg forstår veldig godt argumentene til hun stripperen som var uttatt seg i beta når Dreams ble etablert, sant? Altså hun var ekshibisjonist, sant? Hun likte det hun holdt på med. Og det synes jeg er fint, sant? Ja. Men se, liksom, hvis det er et så supert yrke, hvorfor er det så få norske jenter som lager stripping over en vanlig jobb? Så at det er hovedsakelig østeuropeiske eller sydeuropeiske, eller hvor de nå kommer fra. Det er jenter som de må shippe inn fra utlandet, for at norske jenter lever i et såpass likestilt samfunn at de trenger ikke strippe. Eneste gang jeg har vært på strippeklubb var i Australia. Åh? Ja. Har du vært på det? Ja, i Brisbane. Gud, ja. Der var det. Vi må ta en pause. Ta litt pause, så kommer vi tilbake. Du hører på Radio Puddefjord. Konsjonær Radio Internasjonal. Ansvarlig redaktør er Magnus E. Johannesen. Hele strippdebatten var artig, så fortsett, Aksel. Ja, det jeg skulle si var at jeg var i Brisbane i Australien en gang. Da var jeg med venninne og en kompis, og vi fant ut at vi måtte ut av huset nå, da. Ja. Så ble det til at vi gikk på strippeklubb. Det bare ble til det? Det var hennes idé, faktisk. Ok, ja. Så det er jo... Jenter synes jo gjerne det er kult, ikke sant? Ja. I hvert fall, så gikk vi dit, sant? Og da... Altså, vi var jo ganske mye pengevense studenter, alle tre, sant? Så da... Ja. Det ble jo ikke... Så med en gang vi sa... Det ble ikke mye lapdance, altså. Nei, med en gang vi sa det til, liksom, så var jeg ikke interessert i å snakke med henne. Men jeg snakket med en ganske flink danser. Hun kallte seg Summer. Selvfølgelig, ja. Ja, hun... Jeg spurte noen hvorfor hun holdt på med dette her, da. Ja. Nei, hun var just student eller et eller annet. Mm. Og hun gjorde dette for å betale studiene. Mm. Mm. Så i den byen var det sånn at... At det var det man kunne gjøre for å tjene penger, ikke sant? Ja, ja. Og så det var en av flere jobber man kunne... Det var ikke Brisbane, det var i Surfers Paradise, nede på Gullkysten. Ah, ja, ok. Ja. Og poenget mitt er at... Sånn ser vi ikke så ofte i Norge, for her lever man i et samfunn der de unge får seg jobb. Ja, ja. Og kvinner blir ansatt som oftest på like linje med menn. Ja. I samfunnet, og trenger ikke å oppsøke sånne yrker. Nei. For nei da. Men hvorfor, nå står det at du trenger ikke oppsøke noen yrker, det er greit nok, men skal vi nekte mennesker nekte type aktivitet? Nei. Fordi motivasjonen til de menneskene som driver det er å kunne tjene penger, selvfølgelig. Hvis du kommer fra en del av Europa, at det her kan du enkelt ting kan bety en klassereise, så vil du faktisk gå for å tjene mye penger. Og det er liksom litt vanskelig å unngå dette. Hvis ikke, så må jeg prøve å tilby disse menneskene noe annet, og det vil ikke norske myndigheter heller gjøre. Man burde heller øke status til disse menneskene og de rettigheter. Mm. Så det gjør det faktisk at de blir behandlet på en skikkelig og verdig måte. Det burde faktisk være åpne for å bli kjent. Og hvor stort marked egentlig er det for dette her? Det er én strippeklubb i Bergen. Ja. Jeg tror det er jævla dritt. Hadde det vært et enormt behov, hadde det vært sånn at dette er en liten nisje. Bitteliten nisje uansett. Og det, du ser Oslo, for å være en så stor by, er det 1-2 strippesteder. De fleste som driver med stripping, det er personer som driver sånn privat, sånn bursdagsstripp, utrekningslag til menn og kvinner. Ja. Så man fremstår at det her er et kjempestort problem, og det er en utrolig stor bransje med enormt stor mørkeside. Ja. Det stemmer egentlig ikke, altså. Så det her burde være en enkel smal sak under vare av disse rettighetene her. Ja. Likevel altså, ta rettigheter til alle mennesker som diskrimineres i ulike typer bransjer. Det er ikke vår jobb å altså, velge hvordan disse mennesker tjener penger. Altså. Nei, helt enig. Altså,
Jeg føler den staken er snart strippet. Strippet ned til siste argument. Ja. Jeg vet ikke hvordan sang. Vi tar en liten låt. Du hører på Radio Puddefjord. Konsjonær er Radio Internasjonal. Ansvarlig redaktør er Magnus E. Johannesen. Ja, nydelig. Vi har nå tatt nesten alle partiene egentlig for oss, så vi har ikke gått inn for Unge Høyre. Unge Høyre gjør det da. Ja. Jeg må bare snart begynne å le. Ja. Unge Høyre vil gi 500 asylbarn amnesti etter Natansdag. Mm-hmm. Veldig pent Unge Høyre, men jeg litt samme som jeg prøver å ha betrudd Drevland for noen uker tilbake, og det det at ok, har dere tenkt å gå hardt inn for dette her på landsmødet? For det det faktisk det eneste viktige jeg finner på å gå med disse asylbarnene. Det nummer en, at du faktisk rydder opp embedsverk, så faktisk at man behandler saker skikkelig, at man utiverksetter tiltak når de skal iverksettes. Og at du faktisk redder de barna par i dag som har, må lide under dette regimet. Ja, nei, og at Unge Høyre mener det, og at Trude Drevland mener det, egentlig er for meg jævlig utrustant. Ja. Så lenge ikke de... Jeg vil høre, det eneste jeg vil høre er at Hordaland Høyre stert går inn på sitt landsmøte som vi skal ha i mai og faktisk foreslå at det her er utfordrende av Høyre, faktisk på luften her, og at dere nå må dere Hordaland Høyre gå og fortelle hva faktisk de ønsker faktisk å gjøre. Ja, og de må gå på talerstol på Høyres landsmøte og fremme et konkret forslag om at her skal regelverket endres permanent, sånn at barn som Nathan får permanent opphold. Og jeg vil si at dette her er faen ikke en sak du kommer med lipservice og pisspreik på, altså. Det er et menneskeliv vi snakker om her, og mange små menneskeliv. Så driver ikke, går ikke til BA og bruker dette sånn populistisk piss for å få et lite oppslag i BA, altså. Dette betyr noe, faktisk, for veldig mange. Så jeg er enig med Trond, det er bare å kaste handsken og si til Unge Høyre, ok, gå på talerstol på landsmøtet, frem et konkret forslag om dette her. Gjør dere ikke det, så fuck off United, altså. Det gjelder stort sett alle partiene, men alle partiene utfordrer nå. Jeg foreløpig har sett bare Venstre og KrF har kommet noen forslag. Utenfor alle partiene, hvilket forslag har dere lyst til å komme med? Og dere må komme ut med en god tid før stortingsvalget, så vet hva har du forholdt oss til. Ja. Og landsmøtene bør faktisk vite av dere. SV nå har hatt landsmøte. Vi viser positive signaler. Veldig bra. Ja. Nå det opp til resten av dere også. Du hører på Radio Puddefjord. Konsjonær er Radio Internasjonal. Ansvarlig redaktør er Magnus E. Johannesen. Jeg skulle kanskje ta den saken her i sted, men den kommer for øre. Og det her er ganske brutalt, det jeg kommer til å si. Oi! Den sørafrikanske kardinalen Wilfred Foxnapier hevder at pedofili er en sykdom, og at pedofile prester derfor ikke bør straffes. Oi, sånn! Ja, han sier noe veldig mye mer enn akkurat det da. Ja. Han snakker om at det kanskje ikke er riktig å straffe dem, altså vi kaster dem i fengsel og bare ja. utøve mer tukt og skvising på dem, og heller sette dem i behandling, ikke sant? Det er poenget han vil ha fram. Men jeg synes det var jo veldig uheldig denne overskriften der. Ja. Likevel, synes jeg. Jeg vil jo påstå at en kombinasjon er det beste. Altså, jeg vil jo si at du, etter min mening, du må være syk når du er pedofil. Altså, det er noe alvorlig i veien med deg når du er pedofil. Det er bare sykdom. Ja, det må det være. Men du må selvfølgelig straffes også, for det, ja. Altså, det sier seg selv. Så her må jo være en kombinasjon. Ja, du må i fengsel, men du må jo selvfølgelig også få en behandling for å komme ut av dette her pedofilmønsteret ditt. Det er jo klart. Ja, hvis du skal liksom straffe veldig sånn disiplinært og liksom ja. Piske dem sånn som vi gjerne har lyst til, sånn. Så du får ikke bedre mennesker ut av det. Du får bare et sånt vesen som du har brukt en hjørne som du bruker ressurser på å fø på, ikke sant? Ja, men hvis det er sånn at denne her presten her sier dette her for å bre sin kappe og for å beskytte pedofile katolske prester, så fuck off United på måte, men altså saken er det at det er uansett ikke katolske kirkes avgjørelse om hvilke disse personene eller hva slags reaksjonsmønster skulle ha gjort mot disse prestene. Det er det som skremmer meg uttalsen at han fortsatt sier indirekt altså at vet du hva, den katolske kirke kan nesten ordne disse problemene selv. Har vi pedofilpresten driver med overgrep, så skal vi ordne sånn at han slutter med det liksom. Vi skal si at det må du slutte med. Det er det de har gjort inntil videre. Det funker jo ikke. Og
Og saken at man kan ikke la katolske kirke være en stat I staten. Okay, Nei. De en stat, det jo faktisk. Per definisjon så en stat. Og Vatikanen. Men de største, ja. Men du kan ikke, men deres prester faktisk utøver av et yrke I et helt andre persons land på andre folks territorium. De lever I et samfunn, som de deler av. Så det ikke en katolske kirke Nei. Som har friområder I hver bidig forbannet stat I den verden her. Nei. Og det faktisk noe den katolske kirken snart burde fatte, at det ikke de som skal dømme prestene, det ikke de som skal stave de straffereaksjonene, og det ikke de som skal drive på seg etterforske disse sakene på egen initiativ. Det faktisk de landene gjelder. Stod det delen av trikken? Ja... Jeg fikk jo det inntrykket, hvertfall det inntrykket jeg fikk. Jeg leste den ikke sånn, den artikken der. Jeg leste den faktisk sånn at han direkte mener, ja, det. Jeg leste den, jeg forstod det. Det selvfølgelig kanskje vi har ulike oppfattninger av det. Ja. Men det så litt forlengelse av det jeg mener, hvordan katolske kirken har opptråd. Og jeg føler... Ja, det har vært praksisen, ja. Det praksisen. Uheldig. Mm. Når han uttaler seg på den måten her, så virker det som at det den praksisen han vil skal fortsette. Mm. For ellers hadde han sagt også kanskje et tillegg. Det tillegget har ikke jeg sett. Og da mener jeg det her heller ikke sagt. Nei, men altså... Det kan jo være misforstått, han kan jo ha kommet på et tillegg, men... Ja. Sånn som jeg leste, så tok han ordet for en hensiktsmessig behandling av det, og ikke nødvendigvis bare studie inn I en sånn ensam... Jo, men ordet hensiktsmessig behandling sier meg egentlig ikke noe annet enn et ordet hensiktsmessig behandling. Det ikke egentlig hva han egentlig har lyst til å gjøre. Det var mitt ord, da. Ja, men uansett når... katolske kirke før har sagt at dette her fikser vi selv, og han går ut og sier at nei, men det en sykdom, så høres det ganske shady ut I mine ører, altså. Ja, altså det var et veldig kort journalist stål på her, synes jeg, altså, det synes jeg vi må kunne si at... Det Akersgatet sin feil, dette også. altså, dette her kom jo fra CNN eller noe, denne artikken, ja, okay. sant? Og det var... Han var ute med linsen. Altså, det er jo en headline for the ages, ikke sant? Ja. En katolsk kardinal... Ja. Sier at pedofili en sykdom Og ikke en forbrytelse det var jo slik denne Overskriften kunne oversettes ja. Så det var jo veldig Tendensiøs den på en måte Men Merkelig nok det er jo faktisk Det virker som en merkelig trend Men jeg håper selvfølgelig Som sagt så jeg tidlig I sendingen Ny pave, nye muligheter Vi får vente om et år, så vi tar alle sakene her opp en gang til, og så må vi sitte og se om ting faktisk har forandret seg. Ja, vi får noe natt, sure. Har det ikke skjedd I løpet av et år, så mener jeg, da faktisk ikke opp. Ave Maria og skål! Du hører på Radio Puddefjord. Konsjonær Radio Internasjonal. Ansvarlig redaktør Magnus E. Johannesen. Vi var inne på lokalt selvstyre tidligere. Ja, det bedre enn lokalt fjernstyre. Nå snakker vi om København, det ganske snart på bystøy. København vil legalisere hasj. Oi. De vil lettere å kontrollere salg og forbruk av den narkotiske stoffen på grunnelsen. Mm. Og der hadde de skrevet da et egen søkning til justitsministeren. Jeg ville litt sett den norske kommunen som turte faktisk å gjøre det samme. Ja. Skrive til justitsministeren til at det var vi har lyst til å legalisere hasj, vi prøver å kontrollere formen. Prøver kommune for legalisering av hasj? Ja. Ja. Nei, altså, det høres ut som et ganske skevt opplegg, spør meg. Hva da? Det jo allerede, har jo allerede hasj kultur I hjelp av fristaten Kristiania, men jeg ser hvorfor ikke. Burde kanskje Bergen ha forsøkt på å bli det samme, og hvem parti tror du ville turt å ta hanskene og joint på det? Du kan tenke deg. Tenke, hvis det skulle bli sånn lokalt avgrenset område, så har du faen meg hasjrøket vært et større problem enn lokal luftforurensning I Bergen. Hvis alle fra alle verdensgang skulle kommet her innenfor våre bygrenser og stått og dampet på en joint, da I helvete. Det har jo vært høy alle mann. Du hadde jo hatt en veldig lykkelig by da. Ja, det skulle jo sånn røykerom. Ja, ja. Mm. Du har jo, altså du har jo staten av Washington og Maryland, mener jeg, I USA som har legalisert marihuana nå. Så der kan man stå og røyke på åpen gata, og det ja. Altså det er jo en positiv utvikling at man nå begynner å behandle det med litt fornuft og ikke bare og kriminalisere det For det hvor mange milliarder det er jo faktisk en plant som ganske lett å dyrke eller skulle det lett å produsere så Storbritannia per I dag produserer jo faktisk de netto eksportører cannabis Jeg vil tenke på alle mulighetene her. Først å kunne ha skattet dette her, og på en måte kunne tjent inn penger, og staten kunne
for å bearbeide skader lignende hans. I tillegg så tenk på bøndene i dette landet. Ja, de gjør det. Det er en alternativ næringsveier nå, fordi hvis de opprører for spritproduksjon, det ble most av smågårdsindustri, tenk på det. Og får ikke snakke om hamp. Hamp, ja. Industriell hamp i tillegg. Alt det kan brukes til, sant? Alt kanosplanten kan brukes til. Men også kunne man begynt å forske i Bergen på å si hvordan hasj lindrer ulike lidelser. For det jo sånn det faktisk, både psykiske og somatiske lidelser, at en ting disse her folkene som liker å ta seg en joint og røyke seg skev, som de sier, innimellom. Men det faktisk folk som har alt fra kreft til angst og depresjon og alt mulig som faktisk får en lindring av å røyke hasj. Og jeg vil heller fyre de opp i fokus, for å si det sånn, at de i hvert fall bør få røyke. Det synes jeg faktisk de bør få mulighet til, uten å bli kriminalisert. Jeg vil si, man snakker om moderat forbruk av alkohol, men mange personer som også har moderat forbruk av alkohol, de drikker litt for å bli litt ruset. Ja. Så synes de personer som har et moderat forbruk av hasj, som røyker litt for å bli litt fint. Litt avslappet. Så hva er forskjellen på å drikke en halv flaske rødvin for å bli avslappet, og dele en joint for å bli avslappet? Kamillete. Kamillete er også en løsning. Den skeve byen mellom de syv fjell. Så mitt forslag til Bergen kommunestyret, egentlig. Kan ikke du ta det på talerstol etter du har røykt litt sånn? Jo. Bergen kommunestyret burde faktisk vedta at Bergen skal bli et prøvekommune for legalisering av cannabis. Vi vil, vi kan, Nabis. Hei, blaste, folkens. Skål. Skål. Du hører på Radio Puddefjord, konsjonær Radio Internasjonal. Ansvarlig redaktør er Magnus E. Johannesen. Det er selvfølgelig alltid trist, men hver god sending går selvfølgelig mot slutten, for skal du gjøre det også denne gangen. And now the all good things must come to an end. Og så må jeg selvfølgelig sitte og si disse klassiske tingene som vi alltid må si. Men det er deilig. Du har skrudd på lille FM-boksen din på enten 96,4, 106,1 eller 108,7. Du har egentlig kanskje også hørt oss på nettet, ja. Studentradio. Du har streamet oss, rett og slett. Du har streamet oss, og selvfølgelig nå det her vi også kommer på podcast. Du kan sjekke oss ut på gutta på golvet på Facebook. Oh, ja. Gjør det. Nesten mer. Vi forsøker å få en skikkelig hjemmeside etter hvert, men ja, forløpig så er Facebook langt mer effekt. Og foretrekker. Yes. I studiet i dag har vi selvfølgelig hatt meg, Trond Ottentveiten. Og vi har hatt meg, Anders Skoglund. Og jeg har vært her, Aksel Fjeld. Og ansvarlig redaktør er Magnus E. Johannesen. Oh yes. Radiokanalen heter selvfølgelig Radio Puddefjord. Puddefjord. Tilbake neste lørdag på samme tid mellom 18 og 21. Vi skal nå gå inn i drømmeland med et par gode drinker. Skål, folkens. Skål. Neste uke er det. Vi skal gå inn i drømmeland. Det gjør vi. Ha det bra. Hei. Gutter på golvet.